Årets konferansetittel Diverging West, External Forces and Internal Crisis, ser nærmere på noen av de drivkreftene bak en verdensorden i endring. Det stiller spørsmål ved internasjonale samarbeidskonstellasjoner og vestlig samhold, og vi utfordres av endringer i den internasjonale maktbalansen. Dette vil få konsekvenser for oss. Derfor bevisstgjøring, dialog rundt de politiske utfordringene vi står overfor, et viktig instrument for å sikre samhold, bygge broer og dempe usikkerhet. Leangkollen-konferansen ønsker å være en slik arena, og vi har ledende internasjonale og norske eksperter med oss for å diskutere dette nærmere de neste to dagene. Men nå, i aulaen, skal vi lytte til mennesker som har reell innflytelse over vår nåværende og fremtidige sikkerhet. Det med stor glede jeg introduserer min tidligere sjef, vår tidligere statsminister, og hele det transatlantiskes generalsekretær i NATO, Jens Stoltenberg. Vær så god, talerstol din. Hei, kan du hilse på meg, vet du? Kjære alle sammen, det utrolig hyggelig å være her, fordi jeg har hørt så veldig mye om Leangkollen-seminaret i alle år, men aldri blitt invitert hit før. Så derfor det hyggelig å endelig komme hit. Så må jeg si at jeg så naiv at jeg var helt sikker på at Leangkollen-seminaret var på Leangkollen, men det altså i Aulaen. Nå ikke det noe dårlig sted å være, for dette kanskje en av Norges vakreste saler, og verdigste saler, og derfor det ekstra fint å være her. Jeg vil bare minne om at det ikke så veldig mange år siden denne salen ikke var så vakker. Den var veldig nedslitt og forfalt og var kald og ble ikke godt ivaretatt. Så heldigvis kom det finanskrise. Og da var det slik at vi lette desperat etter ting vi kunne pusse opp, og da fant vi denne salen. Den ble pusset opp for en halv milliard kroner. Og det får si som vi har fått litt igjen for penger. For det sånn i Norge at det noen samfunnsøkonomer og noen politikere som har funnet ut at når det går bra, kan vi ikke bruke penger. Men når det da en gang iblant heldigvis går dårlig, så kan vi bruke penger. Og da fikk vi altså puste opp denne salen, og det en grunn til at det nå så fint som den har blitt. Så jeg glad for å være her fordi at jeg da kan takke Atlantlandskomiteen og alle dere som jobber der, står på der for det arbeidet som Atlantlandskomiteen gjør. Den bidrar i den sikkerhetspolitiske debatten. Den en viktig plattform for sikkerhetspolitikk. Både når sikkerhetspolitikk høyt på dagsordenen, men også de gangene da det ikke så høyt på dagsordenen, men det viktig at noen holder diskusjonen ved like. Jeg synes også det bra å være her fordi jeg synes det hyggelig å komme hjem til Norge. Og oppleve norsk vinter. Det mye pent å si en Bryssel, men det er ikke bra skifere der. Det ikke norsk vinter. Jeg bor altså i Bryssel for tiden, og da har jeg begynt med noe jeg aldri trodde jeg kom til å begynne med. Og som jeg husker Sigbjørn Jonsen drev med hver gang han var i USA. Og det å gå på gamle slagmarker og besøke krigsmonumenter. Han gjorde det for å se på borgerkrigen. Nå har jeg begynt å gjøre det i Bryssel og omegn for å se på slagmarker og krigsmonumenter i den delen av Europa, først og fremst fra 1. og 2. verdenskrig. Og det steder som Ypres, Flanderns Fields, det Ardennene, det Verdun, det alle de stedene der det har vært Normandie, der det har vært store slag, spesielt på 1900-tallet. Og det en grusom påminnelse om hvor grusomt krig Det også en grusom påminnelse om at krig alltid har vært grusomt, men at krig har blitt enda verre etter at krig ble noe som kunne drives med industrielle virkemidler. Første og andre verdenskrig drepte millioner av mennesker, og vår evne til å drepe, vår evne til å påføre lidelse, vår evne til å ødelegge, jo bare blitt større siden den gangen. Så det har
alltid vært viktig å bekjempe krig, men det om mulig enda viktigere I vår tid enn det var før. Og derfor det litt meningsfylt, og derfor det veldig meningsfylt å reise rundt og se de stedene for å bli minnet på hvor nært det I tid, hvor brutalt det var, og hvor mye som skjedde på et ganske begrenset geografisk område I Europa. Så det det ene jeg opplever I Brussel. Det andre jeg ser I Brussel, det jo to av de kanskje tre viktigste institusjonene verden lagde etter 2. Verdenskrig for å hindre krig, EU og NATO og I New York FN. Og det et bollverk som vi bygget opp I fellesskap, og som har tjent oss vel. Og det gjør at Brussel for meg både symboliserer krigens grusomhet, men også menneskenes evne til å bygge institusjoner for å hindre at krig skjer igjen. Det også for meg en påminnelse om at fred sikrer vi med mange ulike virkemidler, med politiske, med diplomatiske, med økonomiske, med sosiale. EU, FN har mange av dem og gjør viktig arbeid for freden. Men vi trenger også et sterkt forsvar, et troverdig forsvar, for å bidra til å trygge freden. Det blir man selvfølgelig minnet på I NATO, men jeg opplevde at en som minnet meg på det veldig direkte, det var da, som generalsekretær I NATO, så får man truffet paven. Og jeg var litt spent på det besøket, fordi jeg tenkte han kunne være kritisk til NATO. Det første han sa var at NATO var en fredsorganisasjon, fordi han siterte noen gamle romerske tenkere og militærstrateger, som allerede da formulerte at hvis du ønsker fred, så må du forberede deg på krig. Og det det som NATO har handlet om I snart 70 år. Det å trygge freden gjennom å bidra til å sikre et troverdig forsvar. Vi har gjort det I snart 70 år. Norge har vært medlem I snart 70 år siden alliansen ble grunnlagt, og Norge har bidratt og bidrar til NATOs styrke. Det har vi gjort under ulike tidsfaser. Det vi ser nå at utfordringen for NATO endrer seg, at vi står overfor nye utfordringer. Det mange ting som endrer seg samtidig. Vi har et mer selvhevdende Russland. Vi har usikkerhet, terror nær våre grenser, ikke minst Irak, Syria, Midtøsten, Nordafrika. Og vi har fortsatt og ytterligere spredning av masseødeleggelsesvåpen, Nordkorea, atomvåpen, cyber og andre typer trusler. Så vi står overfor en mer krevende sikkerhetspolitisk virkelighet. Verden har blitt farligere, samtidig har NATO blitt sterkere. Jeg skal bruke noen minutter, men ikke for mange, og derfor ikke dekke alt det NATO gjør for å håndtere den nye sikkerhetspolitiske virkeligheten, fordi jeg også har lovet å bruke tid på spørsmål og svar. Så skal jeg bruke noen minutter nå på å gå gjennom tre av de viktigste oppgavene NATO står overfor for å håndtere en ny sikkerhetspolitisk virkelighet. De tre oppgavene at vi må styrke vårt kollektive forsvar hjemme. Vi må håndtere kriser og usikkerhet ute. Og vi må styrke det transatlantiske båndet. Først litt om det kollektive forsvaret hjemme. NATOs kjerneoppgave å levere kollektiv sikkerhet, kollektivt forsvar for NATO-landene. Den oppgaven har vi alltid utført, men det var spesielt en periode 90-tallet utover på 2000-tallet, der blant annet land som Norge var redde for at for mye av NATOs fokus handlet om kriser ute og for lite fokus på kollektiv forsvar hjemme. Norge tok blant annet initiativ til noe som ble kalt nærområdeinitiativet, som handlet om at NATO måtte fortsette å ha oppmerksomhet på Europa og truslene I Europa. Jeg vil ikke si at det på grunn av Norge, men det I hvert fall slik at det som nå har skjedd med Krim, med Ukraina, med et sterkere Russland, har gjort at NATO nå har vendt hjem
at NATO nå på nytt veldig fokusert på oppgavene I Europa. Og vi har allerede satt I gang en styrking av det kollektive forsvaret I Europa. Vi har gjennomført det som må betegnes som den sterkeste styrking av vårt kollektive forsvar siden den kalde krigens slutt. Vi har blant annet tredoblet NATOs innsatsstyrke. Vi har opprettet en egen hurtigreaksjonsstyrke. Vi har fått fire stridsgrupper utplassert I de baltiske landene og Polen. Vi har økt vårt nærvær også sørøst I alliansen. Styrket cyberforsvar og utbygget ytterligere rakettforsvar. Slik at når det gjelder å styrke det kollektive forsvaret I Europa, det gjennomført mer styrking av det siden 2014 enn vi har sett på veldig mange år. Og etter mange år med nedbygging har vi nå begynt å bygge opp igjen det kollektive forsvaret I Europa. Det skal vi være stolte av, og jeg egentlig ganske imponert over hvor raskt NATO har greid å omstille seg, og hvor raskt medlemslandet har greid å levere på økt kollektiv forsvar. Vår utfordring nå, når vi ser mot toppmøtet I NATO I juli, det at vi må ta det arbeidet videre. Det handler om flere ting, men det handler blant annet om å trene, sette opp, gjøre klare forsterkningsstyrker. Det å kunne komme med mer styrker til unnsetning om nødvendig. Det handler om evnen til å flytte styrker raskt gjennom Europa. Det handler dels om styrkene, men det handler også om infrastrukturen, om veiene, om jernbanene, om transportmidlene, som I stor grad har forsvunnet, eller I hvert fall blitt mindre til stede enn de var under den kalde krigen. Og så handler det om å fornye vår kommandostruktur. Etter mange år med nedbygging av NATOs kommandostruktur og tilpassning til at vi drev med krisehåndtering utenfor NATOs grenser, så skal vi nå bygge opp igjen, eller bygge fornye vår kommandostruktur, slik at den mer og bedre rustet til å håndtere også situasjonen I Europa, kollektiv sikkerhet eller kollektiv forsvar I Europa. Et element I det som Norge har vært en pådriver for de siste årene, det at vi skal få en ny fellesoperativ kommando for Atlanterhavet. Det handler om å styrke vår evne til å planlegge. Det handler om å styrke vår evne til å øve. Og det handler om å styrke vår evne I en krisesituasjon og konfliktsituasjon til å håndtere Atlanterhavet som bindeleddet mellom Nord-Amerika og Europa. Der ser vi mer utfordringer nå. Fordi vi ser økt russisk tilstedeværelse, og fordi vi ser kritisk infrastruktur, ikke minst alle de kablene som gjør at vi kan kommunisere på den måten vi gjør I et moderne samfunn. Vi ser mer ubåter, og vi forstår at den bindeleddet som Atlanterhavet må sikres I en krisesituasjon. Vi har ikke gjort vedtaket. Vi skal ha forsvarsministermøte om et par ukers tid I NATO. Da blir dette en hovedsak. Jeg helt sikker på at den norske forsvarsministeren kommer til å argumentere sterkt for forslaget. Og han kommer til å få, som den forrige også gjorde forresten. Og jeg kommer til å være enig. Og målet at vi skal gjøre det endelige vedtaket om nye kommandostrukturen, som jo på en måte det som NATO, at vi har en struktur I fredstid som kan både planlegge, men også være der I krise og konflikttid for å sikre at styrker fra 29 forskjellige land kan være på rett sted til rett tid og jobbe sammen. Det det kommandostrukturen som leverer, og da må den være satt opp til å håndtere de reelle truslene vi står overfor. Det vil være et bidrag til å ytterligere styrke vårt kollektiv forsvar hjemme. Norge gir betydelig bidrag til dette allerede med sine nye kampfly, F-35, med ikke fullt så nye fregattene, men I hvert fall jeg kaller dem nye fordi de var nye når jeg var statsminister, men det begynner å bli mange år siden, så det ikke så nye nå lenger, men det I hvert fall fregattene, det nye maritim patruljefly, det ubåter,
Og det ting NATO setter stor pris på, og viktige bidrag som NATO, som Norge gir, ikke minst i nord. Samtidig så det jo slik at altså, vi pleier å si at Norge er NATO i nord. Det riktig, men Norge ikke hele NATO i nord. Det viktig å være klar over at amerikanerne der, britene der, mange andre land der, så vi sammen i nord, og det det som styrken til NATO i nord. La meg når jeg da snakker om det første punktet, styrke vårt kollektive forsvar, bare understreke følgende som vært et viktig budskap, altså, i hvert fall, som jeg lagt veldig vekt på fra dag 1, det var det første jeg sa når jeg kom 1. oktober 2014, det at vi ønsker ikke ny kald krig, vi ønsker ikke et nytt våpenkappløp, vi ønsker dialog med Russland. Russland vår nabo, vi må strebe mot et bedre forhold til Russland. Og da bringer jeg min norske erfaring med meg til NATO, for jeg forteller til de som har vært litt skeptiske til det, at det ingen motsetning mellom styrke, fasthet og dialog. Tvert imot, så lenge vi trygge, så kan vi også engasjeres i dialog. Og når Norge har dialog med Russland, selv under den kaldeste perioden av den kalde krigen, så ikke det et uttrykk for svakhet, og det ikke et uttrykk for noe vi gjør på tross av NATO. Dialogen Norge har hatt med Russland, både på forsvarsspørsmål, på grensespørsmål, på fiskerispørsmål, på energispørsmål, og nå så det på nytt møte med toppledelsen, altså embedsverket i forsvarsdepartementet og russerne, det mener jeg veldig bra, helt riktig. Den type dialog ikke svakhet, det trygghet at vi engasjerer oss i sånn dialog. Det var ikke helt åpenbart i NATO i 2014, heller ikke i 2015, men det har blitt bred enighet i NATO om at dialog med Russland noe vi trenger. I to år fra 2014 til 2016 var det ingen møter i NATO-Russland-rådet. Nå har det vært 6. Det krevende møter, men derfor, nettopp derfor de viktige. De en ramme for å ta opp Ukraina, men også håndtere andre krevende sikkerhetspolitiske spørsmål. Åpenhet, håndtering av økt militær aktivitet langs våre grenser. Så oppgave 1 å styrke vårt kollektive forsvar, men gjøre det på en proporsjonal, defensiv, forholdsmessig måte som ikke bidrar til å øke spenning og som samtidig formidler et klart budskap om at vi ønsker å forbedre naboskapet og forholdet til Russland. Oppgave nummer 2 å håndtere kriser og konflikter utenfor NATOs grenser territorium. Det har vi gjort i flere tiår. De veldig forskjellige situasjonene våre. Bosnia-Herzegovina, Serbia, Kosovo, Fyrom, eller tidligere Jugoslaviske republikken Makedonia, Afghanistan, kamp mot pirater. Alt kriser utenfor NATOs territorium, veldig ulike. Men jeg tror det en lærdom NATO-landet tar med seg, og som kommer til å prege vårt arbeid med dette i årene som kommer, det at vi skal prøve å vri innsatsen fra å legge mindre vekt på at NATO går inn i de store kampoperasjonene med styrker på bakken, og at NATO går mer og mer over i å trene og bygge lokalkapasitet. Og det simpelthen fordi vi tror at over tid det mer virkningsfullt, mer varig og mer effektivt bidrag til å stabilisere vårt nabolag. Og det det vi faktisk nå har gjort i Afghanistan. Vi var med over 100 000 styrker der i en kampoperasjon. Nå vi der med rundt 16 000 soldater i en trenings- og opplæringsoperasjon. Det kan være ganske krevende. NATO-soldater med afghanske soldater helt ut, men det afghanerne som i all hovedsak gjør selve jobben og gjør selve kamphandlingene. Det er en tenkning som jeg sikker på over tid blir større resultater i forhold til vanskelige dilemmaer vi står overfor, for eksempel i Afghanistan eller Irak. Vi må ikke bare vinne krigen, vi må også evne å vinne freden i de landene.
Vi har allerede vedtatt å øke noe vårt nærvær I Afghanistan. Vi vil ventelig gjøre et vedtak på toppmøtet om å etablere en operasjon I Irak, der vi altså skal drive trening, kapasitetsbygging i Irak, for å bidra til at vi ikke blir tvunget til å komme tilbake dit, enten som NATO eller som en koalisjon, USA-ledet koalisjon, som må inn I store kampoperasjoner igjen. Så det å trene, bygge lokal kapasitet, blir vårt viktigste virkemiddel I kampen for å stabilisere vårt nabolag. Jeg kan si mer om det I spørsmålsrunden etterpå, for jeg må bruke litt tid på den tredje oppgaven, som å styrke det transatlantiske båndet. To verdenskriger og den kalde krigen har lært oss at Europa og Nord-Amerika avhengig av hverandre. Og NATO den institusjonelle rammen rundt det avhengighetsforholdet. Jeg har, så lenge jeg på en måte har vært politisk bevisst, hørt at det transatlantiske forholdet I ferd med å forvitre. Jeg var så heldig at jeg I 1980 fikk lov til å reise rundt med faren min Torvald I USA, som da var forsvarsminister. Og det 1980 en ganske lenge siden. Og da hørte vi på alle universiteter, alle sånne tenkere og sånn, at nå ville amerikanerne ikke lenger være så opptatt av Europa. Fordi den generasjonen som hadde opplevd 2. verdenskrig var I ferd med å forsvinne ut. De ville vende seg mot Asia, og de ville gå den veien, og det transatlantiske ville bli mindre viktig. Det har vi hørt I ulike variasjoner I alle årene siden. Men sannheten at det transatlantiske forholdet fortsatt bærebjelken for vår sikkerhet, og Nord-Amerika, både USA og Kanada, fortsatt sterkt forpliktet til europeisk sikkerhet. Det ikke noe selvfølge. For det krefter I USA som mener at europeerne må greie seg selv. Og det ikke noen som vil komme igjen og igjen automatisk, det må pleies. Men det har likevel vist seg at gjennom disse 10 årene har det transatlantiske forholdet vært sterkere enn mange fryktet eller trodde. Og det har vi opplevd igjen nå. Etter den kalde krigen reduserte amerikanerne betydelig sitt militære nærvær I Europa. Den siste amerikanske panservognen forlot Europa høsten 2013. Nå kommer amerikanerne tilbake med en ny panserbrigade. De skal lede en av stridsgruppene I Polen. De øker sitt militære nærvær for første gang etter den kalde krigen. De bruker mer penger på infrastruktur, på trening, på forhåndslagring I Europa. Vi ser det også I Norge på Værnes. Vi ser det med Trident Juncture, større og mer øvelser, også I Norge. Så det både slik at amerikanerne kommer tilbake, men Kanada også tilbake, leder en av stridsgruppene I Latvia. De har mer enn tredoblet amerikanerne sine investeringer I det de kaller European Deterrence Initiative. Så bildet av at Nord-Amerika, USA og Kanada forlater Europa feil. Tvert imot, de kommer tilbake, bruker mye penger, mye mennesker og mye ressurser på sitt tilstedeværelse, noe som også Norge ser konkrete eksempler på. En viktig del av det transatlantiske båndet byrdefordelingen I alliansen. Og alle NATOs regjeringssjefer, statsoverhoder gjorde et vedtak I 2014. Og det ikke tilfeldig at det gjøres da, for det da vi har sett Krim, det da vi har sett Ukraina, Øst-Ukraina, Donbass, og det da vi har sett ISIL bli den trusselen det ble, ikke minst Irak og Syria. Så verden forandrer seg, så NATO vedtar at vi også skal svare på det. Og det gjør vi gjennom et vedtak som sier at vi skal stoppe kuttene I forsvarsutgifter, Vi skal gradvis øke, og vi skal bevege oss mot 2% av nasjonalproduktet til forsvar. 2% historisk ikke et veldig høyt nivå. Vi lå på 3% grovt sett under kalde krigen. I Norge så lå vi
på 3%, pluss min variert litt, men sånn rundt 3% under kalde krigen, og helt, altså, da Kåre Willoch var statsminister, og Gro Harlem Brundtland var statsminister, så var vi over 2%. Så det ikke sånn, det ikke et utenkelig tall. Det et tall på hvert på før, både i Norge og i Europa. Og det gode at vi har sett at europæerne, de som bruker mindre enn 2%, har begynt å levere. Kuttene har stoppet. Det har vært en økning som markert i 2015, 2016, 2017. Vi har ikke fått endelige tall for 2018, men vi har vel grunn til å håpe at de også skal vise oppgang. Nå snakker jeg om Europa og Kanada samlet. Og så godt som alle land er med på å ta det løftet. Også Norge. Og det bra. Norge har økt, som andre europeiske land har økt. Det kanskje spesielt sånn at det som også positivt at en stadig mer del av disse utgiftene nå går til investering i nye kapasiteter i Norge og i andre land. Det som mitt budskap i dag, det at vi må ikke tro at vi har gjort jobben. Vi har både lovet mer, og når jeg sier vi, så mener jeg 29 regjeringssjefer har lovet hverandre å gjøre mer, og det behov for mer. Og derfor regner jeg med at dette starten, ikke slik at man nå liksom sier seg ferdig med den jobben, men det starten på en opptrapping som i tråd med det vi har lovet hverandre. Og det viktig at vi leverer på det, både fordi det handler om de kapasitetene vi da får, som nødvendige kapasiteter for å håndtere en mer usikker verden, men også fordi det handler om det fellesskapet, det limet som binder oss sammen, for vi lover noe til hverandre for å beskytte hverandre. Og da må vi også gjøre det når vi har sagt det til hverandre. Men jeg har god tro på at det kommer til å skje i Europa og i Norge, og kommer til å være en pådriv for det når vi går fram mot toppmøtet i juli. Da skal jeg avslutte med å si at NATO har vært historiens mest vellykkede militære allianse. Vi den sterkeste alliansen av mange grunner, men spesielt to. Det ene grunnen at vi har greid å stå sammen, og det ingen selvfølge i en tid der det store forskjeller. Også i dag opplever vi store forskjeller internt i NATO. Og noe av det jeg bruker mest tid på jo nettopp å håndtere det at vi 29 land, med ulik politisk kultur, ulike politiske ledere, ulike meninger om mange spørsmål, og noen ganger usikkerhet om hva ulike ledere vil mene om det fellesskapet NATO er. Det legger jeg ikke skjul på noen ganger krevende, men samtidig jeg imponert over det at NATO-landet hver gang finner sammen i det som NATOs kjerneoppgave, nemlig at vi skal beskytte hverandre. Og det altså, det kan være uenighet om mange ting, men kjernen, nemlig at vi tryggere sammen, den har vi vært samlet om og stått sammen om, og det har gjort NATO sterk. Den andre grunnen til at NATO har vært en suksessfull allianse, det at vi har greid å forandre oss, omstille oss. Og jeg har vært med på å omstille offentlig sektor i Norge. Det en, hva skal vi si, blandet glede. Det ikke enkelt å omstille NATO heller, men det like viktig, om mulig enda viktigere. Slik at omstilling, det å forandre seg når verden forandrer seg, det den andre nøkkelen til NATOs suksess. Det var det jeg rakk på å snakke nesten dobbelt så lenge som jeg hadde lovet, så da må jeg si tusen takk for oppmerksomheten og love å svare på alt annet i spørsmålsrunden. Takk skal dere ha. Tusen hjertelig takk for det. Et interessant og straightforward innlegg, som vi sier på norsk. Vi har cirka 30 minutter til disposisjon for spørsmål. Jeg kommer til å starte med SMS-spørsmål, så tar vi noen direkte spørsmål fra salen etter hvert. Ingen vits i å vinke med armene riktig ennå. Vi tar det etter hvert. Men først av alt, før vi setter i gang, så vil jeg gjerne få lov å gratulere deg med å ha fått en forlenget periode som generalsekretær i NATO. Det ikke alle som får det, i hvert fall ikke 2 år. Nei, takk. Ja. Det på grunn av din personlige dyktighet, eller det på grunn av andre forhold? Og var du noen gang i tvil om å takke ja til det? Det en røff
sikkerhetspolitisk utvikling der. Altså, jeg var ikke reelt sett I tvil. Jeg trives I NATO. Det det, jeg vet ikke om det riktige ordet brukes I trives, for det jo veldig mye trist og vonde ting man driver med. Men jeg trives med det, og jeg opplever litt at jo mer krevende verdenssituasjonen jo mer meningsfullt det å være I NATO. Og jeg husker da jeg ble spurt første gang, sånn I januar 2014, da var jeg hjemme på kjøkkenet hos Thorvald, og han var jo litt skeptisk at jeg skulle begynne med NATO. Han mente det var mye viktigere at jeg drev med vaksiner og klima og sånn, som jeg drev med før. Og han mente at NATO, det må du ikke sitte, altså, for å bli med noen oss, som jeg sier. Han mente NATO en del gamle gubber, så det var liksom litt, skjedde ikke så mye der. Men, og det hadde han litt rett I januar 2014. Men etter januar 2014 så fikk vi, ikke sant, da det var da ISIL kom og gjorde verden veldig mye mer usikker med å kontrollere store områder I Irak og Syria. 7 millioner mennesker, Mosul, Raqqa, og vi fikk... annekteringen av Krim og alt det andre vi har opplevd siden. Så ja, mulig det var litt stille I NATO altså frem til vinteren 2014, men det har ikke vært stille I NATO og omgivelsene etter det. Nå håper jeg ikke det på grunn av meg at det har skjedd, men det har ikke vært en sammentreff I at det har vært en mer krevende tid. Så jeg tvilte ikke på det. Nå husker jeg ikke resten av spørsmålet ditt, men det var... Nei, hvorfor det sånn? Ja, det skal jeg si. Det er to veldig ulike teorier. Det ene at jeg en strålende fyr. Det den ene teorien. Den andre teorien selvfølgelig at man usikker på om man... Ja, alternativet. Sånn at... Ok. Kunne jeg også tenkt deg å spørre, hva sånn som du ser den viktigste funksjonen som NATOs generalsekretær? Hvilken rolle skal han eller... forhåpentligvis en fremtidig hund I varetar slik du ser det. Har du gjort ting annerledes enn dine forgjengere, eller det bare å stupe inn I den på en måte sikkerhetspolitiske situasjonen som der og prøve å lage et kompass? Så jeg tror jeg på en måte definerte de to viktigste oppgavene I det jeg sa helt til slutt, nemlig å bidra til at NATO samlet og forandrer seg. Og det jo kombinasjonen som litt krevende. Hvis det ene målet bare var å sitte helt stille og være samlet, så var det kanskje ikke så vanskelig. Men fordi verden forandrer seg, og NATO må forandre seg, så må du både være samlet og forandre deg. Og det kan være krevende. Men jeg har ledet koalisjonsregjeringer, og det en nyttig erfaring. Og jeg har ledet NATO, og det en annen erfaring. Men det jo noe felles I det. Det å måtte finne balansegangen mellom å presse fram kompromisser, men samtidig ikke presse så hardt at ikke det går. Det er politisk håndverk mer enn noe annet, og det kanskje det viktigste jeg har brakt med meg. Nå ser jeg at det begynner å komme inn noen spørsmål her, men jeg kunne tenkt meg også at du da reflekterte mens jeg leser disse spørsmålene. Og I hvilke konflikt det som akkurat nå mens vi sitter her det mest utfordrende for alliansen, hvis det mulig å plukke en enkel konflikt? Som du føler at du skal bruke veldig mye tid på fremover? Altså, jeg har fått et spørsmål mange ganger, og jeg har, tror jeg, I begynnelsen så svarte jeg en konflikt, og så følte jeg etterpå at det var feil. Ja. Fordi at poenget at det ikke en konflikt. Det NATOs største utfordring at det så mange konflikter og trusler samtidig, og at de så ulike. Det er en umiddelbar og vedvarende fare for terrorangrep, som kan ha mer eller mindre tilknytning til områder der NATO opererer, enten i Irak eller I Afghanistan eller I den delen av verden, eller NATO-land opererer. Den der hele tiden, den umiddelbar. Så det et Russland som mer selvhevende og sterkende, men der vi ikke ser noen umiddelbar militær trussel, men vi ser at de for eksempel står bak prosesser som undergraver tilliten til våre demokratiske systemer, den type ting. Og så har vi cyberangrep, som ikke en teoretisk mulighet I fremtiden, men som igjen skjer daglig. Og så har vi Nordkorea. Og det å prøve å rangere dem blir veldig lite meningsfylt. Det viktige for NATO at vi greier å håndtere alle de tingene samtidig. Ja. Da har jeg fått inn et første spørsmål her om en konflikt som kan være kinkig. Det klart for verden at Tyrkia, som et NATO-land, har startet en offensiv operasjon mot kurder I grenseområdet til Syria. Hva gjør NATO med dette? Har NATO glemt kurdernes innsats mot IS? Tyrkia en
viktig alliert har vært det, ikke minst I kampen mot terror. NATO til stede I Tyrkia. Koalisjonen som NATO en del av, altså koalisjonen til å bekjempe ISIL, Daesh, til stede I Tyrkia. Vi bruker infrastruktur, baser, flyplasser I Tyrkia for å bekjempe ISIL, og vi hadde hatt en mye vanskelig oppgave I å vinne fram mot ISIL, både I Irak og Syria, hvis vi ikke hadde hatt Tyrkia som en viktig del av den kampen. Både at de bidrar med sine kapasiteter, men ikke minst at vi kan bruke tyrkisk infrastruktur til å bekjempe ISIL. Og jeg har lyst til bare, før jeg går litt videre på det svaret, si at det litt lett å glemme at ikke sant, det ikke lenge siden ISIL var en reell trussel, kontrollerte nesten 8 millioner, eller 7,5 millioner mennesker I Irak og Syria, og store byer, og vi var på et tidspunkt også redd for om Bagdad skulle falle. Så det krevet en massiv militær innsats for å bekjempe ISIL. Og da har Tyrkia vært avgjørende. Tyrkia også et land som utsatt for mye terror. Ikke noen NATO-land opplever flere terrorangrep enn Tyrkia. Og de opplevde et militært, et brutalt forsøk på militærkupp. NATO til stede I Irak. NATO ikke til stede I Syria på bakken. Vi bidrar med våre avvaksfly til å hjelpe koalisjonen. Det jeg har sagt I mine samtaler, både med folk I den amerikanske administrasjonen, med tyrkisk politisk ledelse, med Erdogan og andre, det at det viktig at det direkte kontakt mellom de NATO-landene som på bakken I Syria og Tyrkia, for å bidra til å hindre at de ender I en situasjon der de står opp direkte mot hverandre. Det tror jeg alle ser, og det gjør at det tas på det største alvor. Tyrkerne har briefet NATO om operasjonen I Afrin. De skal briefe igjen, orientere oss igjen, og vi prøver å legge til rette for mest mulig kontakt mellom de landene som til stede på bakken I Syria. Unnskyld. Altså NATO som jeg sier, ikke til stede på bakken I Syria, men noen NATO-land det, inklusive Tyrkia. Og det vi har, det NATO-land har bidratt til å bekjempe ISIL, og så har vi støtter NATO veldig sterkt opp om den fredsprosessen, I hvert fall de forsøk på fredsprosess som FN leder. Det det vi mener den eneste varige løsningen på konflikten I Syria. Takk for det. Her det et til. I hvilken eller hvilke type internasjonale kriser vil Russland kunne representere en trussel mot norsk territorium eller infrastruktur? Hilsen Gro Holm. Ja. Nei, altså, først vil jeg være varsom, fordi jeg opptatt av at vi ser ikke noen umiddelbar militær trussel for Russland. Og jeg, man kan lave analyser, vi kan lave scenarier, og det må man jo gjøre for å være forberedt på ulike mulige kriser. Men jeg alltid opptatt av at når vi gjør den type vurderinger, så må vi ikke gjøre det på en måte som gjør at vi på en måte bidrar til å skape unødvendig usikkerhet, og bidrar til å snakke opp liksom, risikoen for konflikt. Så det lett å lage mange teoretiske eksempler på type konflikter, der også Russland selvfølgelig kan være en militær trussel, men det innebærer ikke at vi ser noen umiddelbar fare for det. Og grunnen til at jeg sier det for at jeg opplever noen ganger at man snakker og formulerer seg som om det en umiddelbar fare. Det det ikke. Så det selvfølgelig mulig å se for seg I fremtiden I en annen situasjon, og ting kan endre seg raskt, det har vi sett. Det kanskje ikke, jeg tror det altså det blir ofte sagt på norsk side at man ser ikke helt for seg at en konflikt skal starte I nord, men den kan lett flytte seg til nord. Så det kan være en konflikt som nesten starter hvor som helst I verden, men der Russland vil ha behov for å beskytte sine strategiske våpen, sine ubåter, sine militære installasjoner på Kola, og da ønsker å flytte liksom, de linjer ut I Atlanterhavet, og så kan Norge lett komme på baksiden av det. Og litt uavhengig av om den konflikten utgangspunktet handler om Norge, så vil Norge rett bli dratt inn I en slik konflikt. Og det viser bare viktigheten av å sikre sjøveiene,
sikre Atlanterhavet, og det det mye av både NATOs og Norges samlede nærvær I nord handler om, og Norge gir viktige bidrag der. Mm. Før vi forlater Russland, så har jeg et spørsmål fra Karsten Friis. Russland ser ut til å inkludere kjernefysiske våpen mer I sine konsepter. Hva gjør vi med det uten å få et våpenkappløp? Altså det riktig at Russland 1 har modernisert sine kjernevåpen betydelig, 2 øver med dem, og 3 ikke skiller så tydelig mellom konvensjonelle våpen og kjernevåpen. De snakker til og med om og det de kaller for å eskalere for å deeskalere. Altså de I sine doktriner, I den måten de kommuniserer på, så tenker de at man skal bruke kjernevåpen I begrenset grad for å avslutte en konflikt. Det veldig farlig, fordi det kan skape en forestilling om at det går an å ha en begrenset kjernefysisk krig, og dermed senker terskelen for bruk av kjernevåpen. Og vi så på Zapad, den store militærøvelsen, at de også øvde kjernevåpen I et slags sånn kontinuum fra konvensjonelle våpen hele veien opp til kjernefysiske våpen. Og igjen, det, for meg, altså, kan jeg dele med dere, for det ikke noe hemmelighet, at for meg det et dilemma hele veien, og det å finne balansepunktet for NATO mellom å være I stand til å håndtere den type situasjon uten å bidra til et unødvendig rustningskappløp. Og det er ikke noe helt sylskarp grense på det, men jeg tror det hjelper å være klar over dilemma. Jeg tror det hjelper å være åpne og snakke med russerne og hele tiden søke dialog med dem. Jeg tror det hjelper å være ekstremt opptatt av å ta vare på de rustningskontrollavtaler vi har. I dag dagen for gjennomføring av nye startavtalen. Altså I 2011, 5. februar, så ble USA og Russland enige om en veldig viktig avtale som setter et tak på strategiske atomvåpen, 1550 på hver side. Det gjennomføres I dag. Så I dag egentlig en merkedag, og den avtalen selvfølgelig stod den foran, altså den står også nåværende administrasjonen bak. Vi har INF-avtalen. Jeg tilhører en generasjon ungdomspolitikere som definerte mye av vår sikkerhetspolitisk forståelse I forhold til Pershing, krysser og SS-20-rakettene. Den avtalen, altså amerikanerne vurderer dit hen at russerne nå I ferd med å bryte den. Ekstremt viktig å ta vare på INF-avtalen som startavtalen, eller ny startavtalen. Fordi avtalen kan I hvert fall bidra til at vi hindrer at vi kommer et nytt våpenkappløp. Og spesielt på atom de to avtalene hjørnesteinene. Hvis jeg kan få noen mikrofoner over hit, så stiller jeg først et spørsmål til fra SMS, og så tar vi noen med mikrofon. Her står det, du mente viktigheten av det transatlantiske bånd. Du nevnte viktigheten av det transatlantiske bånd, ja. Hva med forhold til EU? Hvordan det blitt viktigere de siste årene? Berlin pluss problemene I historie, og hva betyr det at EU ser ut til å satse mer på forsvar gjennom den såkalte PESCO-prosessen? Hvordan forholdet mellom EU og NATO for tiden? Altså, det veldig viktig spørsmål, veldig glad jeg fikk det, fordi at det burde jeg, altså, men jeg var blant de tingene jeg ikke rakk å snakke om innledninga, men bare for å si at det også en av de tingene jeg synes kjempefint å se, det at vi har fått til et samarbeid mellom NATO og EU som vi aldri har sett før. Og det skyldes omstendighetene rundt oss, men det skyldes også, tror jeg, I all beskjedenhet, en veldig sterk politisk vilje, både hos EUs ledelse og hos NATOs ledelse, å få til det samarbeidet. Og at vi har blitt kvitt en del gamle fordommer. Og jeg synes det et paradoks at jeg kommer fra et ikke EU-land, men aldri har hatt en generalsekretær som jeg tror har vært så ivrig på samarbeid med EU som meg. Det kan si ikke et paradoks, for det nærmeste kommer EU, det jo å gå på EU-toppmøter og drømme om å kunne vært her på ordentlig, liksom. Men det løpet tror jeg kjørt. Er det så sårt? Altså, dette ja, det jeg må si at det ikke mye jeg sår for, men akkurat det at vi tapte I 94, det tror jeg kommer til å slite med å komme over, men jeg har jo lært meg å leve med den traumen. Sånn at, men altså, sannheten at NATO og EU samarbeider nå på en lang rette områder, på cyber, på hybrid, på maritimt, på mange områder. Vi øver sammen med enn før, eller det heter coordinated parallel exercises. Det så mye jeg orker ikke forklare hvorfor vi ikke kan øve formelt sett sammen. Vi kan ikke, men vi øver parallelt, så jeg vil kalle det sammen, men det ikke sammen, det parallelt. Så vi sitter og øver parallelt I samme rom.
Men okay. Men poenget at det er tettere og nære enn noen gang før. Og jeg mener også at det bra at EU styrker sitt forsvarssamarbeid, forutsatt at de gjør det på en måte som ikke konkurrerer, men utfyller NATO. Og det lover de høyt og heldig, for de skjønner jo også at de kan ikke erstatte NATO. Altså etter brexit så står NATOs forsvarsutgifter for 80% av NATOs forsvarsutgifter kommer fra ikke-EU-land. Mm. Tre av de fire battlegruppene i øst ledes av ikke-EU-land. Og jeg tror en fordel som Jean-Claude Juncker og Donald Tusk og jeg har, at vi var statsminister samtidig, vi kjenner hverandre godt, og vi prater om disse tingene, og de er helt enige, de er veldig for NATO, de er veldig for EU, de er medlem begge steder, de er medlem av ett, men vi er gode venner og jobber hardt sammen. Jeg kan si mer, men jeg føler at du nå skal si spørsmål. Ok, vi har 11 minutter igjen, så vi tar noen direkte spørsmål her. Espen Barth-Eide har bedt om ordet, og Julian Lindy French. Jeg tror vi samler, så vi tar to spørsmål i slenge, i hvert fall. Ja, først, takk for et glimrende foredrag, og veldig godt å høre bekreftelsen på at NATO har kommet hjem til kjerneoppgavene. Det et gammelt tema som mange også har vært opptatt av. Men jeg har lyst til å gå litt videre på det du sa om kjernevåpen, for jeg en av de største bekymringene vi bør ha nå, det altså faren for utvikling av små taktiske atomvåpen, både i øst og vest. Du er helt enig med svaret i forhold til Russland, men vi hører litt av de samme signalene nå fra Trump i USA. Og jeg opplever at veldig mye arbeid for å sikre en troverdig avskrekning også går ut på at man må ha avskrekning før atomvåpen, altså troverdig avskrekning uten å måtte gå til bruk av atomvåpen. Og da det altså det farligste som finnes i forhold til å opprettholde et 3/4 århundre langt atomvåpen-tabu er altså at man har tilgjengelig våpen som det fristende å bruke. Og det mener jeg nå bør stå ganske sentralt også på NATOs dagsorden, og lurer på hva du tenker rundt det. Kan du gi mikrofonen videre til Julian Lindley French? Of course, you can ask your question in English. I shall do this in English. My Norwegian is somewhat limited. Morning, sir. Unwrap myself. You cited Vegesius. De re militaris, civis pacem parabellum. That's where it comes from. But the nature of war itself is changing. Cyber, hybrid, high-end warfare could undergo a decisive change of character in the next few years. To what extent is NATO preparing for the future deterrence, whereby we deter war at our seams, we deter the new technologies which are emerging on the battlefield? It strikes me that we must be ahead of the technology strategy curve. To what extent do you and your colleagues grip that that new reality? Thank you very much, Julian. Okay. Avskrekking, kjernevåpen og the nature of war is changing. Ja, altså først om kjernevåpen, altså det ene er å hvert fall greie å ta vare på de avtalene vi har, ny startavtalen om de langtrekkende strategiske våpnene og INF-avtalen. Og for øyeblikket nok INF-avtalen mer truet enn ny startavtalen. Et annet viktig bidrag jo å ha tilstrekkelig konvensjonell styrke, slik at vi har en konvensjonell avskrekking som gjør at vi aldri kommer i en tvangssituasjon der vi på en måte enten blir tvunget til å gi opp, tape eller bruke atomvåpen. Så en grunn til at jeg mener at det viktig at vi leverer på de planene, det vi har lovet hverandre i forhold til kollektiv forsvar, forsvarsutgifter, det jo nettopp at vi har den troverdige konvensjonelle styrken som gjør at vi har en ekstremt høy terskel for bruk av atomvåpen. Then to new kinds of war. Well, I think what we have seen is that this a much more blurred line between peace and war. Before, I think actually Espen told me that many years ago, that before we had kind of well-defined the situation, it was either peace or war. And a war started on a specific date, and it ended on a specific date, and it took place in a specific territory. And for Norwegian, the war started the 9th of April 1940, and it ended the 8th of May 1945. Now it's extremely much harder to say exactly when did the war start, when did it end, and where did it take place. For instance, the fight against ISIL or Daesh, it's not possible for anyone to say exactly when it started. It's not possible to say exactly when it
ends, or when it will end. And it's well, it took place in Iraq, Syria, but also in cyberspace. We have some ISIL in Africa. We have some ISIL in Afghanistan. So the geographical scope, the time frame, is much more blurred. The same with cyber, hybrid. All that makes it much harder to define the difference between war and peace, and that's a new challenge for NATO. NATO is responding, because when we have a more blurred line, and when we have new types of threats, that makes it just more important that we are increasing our situational awareness, improving our intelligence, that we are increasing the readiness of our forces. That's also one of the reasons why we have more forces in the eastern part of the alliance, to be able to respond to a hybrid situation, as we saw in Crimea. When we have forces in the Baltic countries, we are, of course, much more able to respond. Our cyber defenses have been significantly strengthened over the last years, and we are developing our hybrid strategies. We can do more, but we have already started to adapt to respond to a new kind of conflict. Et spørsmål fra SMS her. Her I Norge US Marines på Værnes tilstedeværelsen kontroversiell. Hvordan ser dette ut fra Brussel og NATO? Et forum der amerikansk tilstedeværelse ses på som et ettertraktet gode, mens her I Norge diskuterer vi dette mot vår gamle basepolitikk. Kunne generalsekretæren svare på det, så skal jeg få noen hender fra salen. Så tar vi tre spørsmål til fra salen etter hvert. Men du kan først svare på dette. Altså, USAs tilstedeværelse på Værnes jo et element I et større bilde, der USA øker sitt nærvær I Europa. Og det et uttrykk for at amerikanerne ikke forlater Europa. Tvert imot, de kommer tilbake. Og det på en måte ikke... Det ikke noe sterkere uttrykk for det enn at du sender flere kampklare styrker til Europa enn de gjorde før. De bruker mer penger, de forhåndslagrer, det gjør de også på Værnes forresten, og de har også mer styrker. Og amerikanernes nærvær på Værnes et eksempel på det, men jeg vil si et lite eksempel på noe som skjer I større grad over hele Europa I litt ulike former. Samtidig så igjen mener jeg at det viktig at det som det på Værnes, nemlig forholdsmessig defensivt, fordi vi hele tiden har balansen mellom å være faste, sterke, men samtidig bidra til å ikke unødvendig skape økt spenning og en ny kald krigssituasjon. Dette skal vi sikkert også diskutere senere. Jeg har et spørsmål. Stine Rødmer, reis deg opp, så får du mikrofonen. Så tar vi tre spørsmål, så tror jeg nesten vi må konkludere. Ja, Stine Rødmer-Ete. Jeg styreleder I NATO og Norway. Jeg ville bare ha generalsekretærens kommentar til den nye Nuclear Posture Review fra... Det litt vanskelig å høre deg. Sånn, ja. Jeg vil gjerne ha en kommentar til den nye Trump-doktrinen av Nuclear Posture Review, som også Espen Barth-Eide var inne på, der han... ønsker å senke terskelen for bruk av atomvåpen ved å utvikle flere taktiske atomvåpen. Vil NATO stå på sin linje om å redusere atomvåpnene sin rolle I NATO, eller det en tendens til å følge Trump-doktrina? Takk for det. Og så holder vi noen flere hender også nedover den rekken der. Nei. Ingen grunn til å være beskjedende der nede. Mitt navn Tone Rand. Jeg har erfaring fra fire internasjonale organisasjoner, inklusiv tett samarbeid med NATO. Jeg vil gjerne ha din vurdering av mulighetene for et tettere nordisk samarbeid om utenriks- og sikkerhetspolitikk innenfor rammene av NATO og EU, ikke minst I lyset av endringer både I NATO og EU, og ikke minst samarbeidet mellom de to. Takk. Takk for det. Da slenger jeg på det siste spørsmålet jeg har fått på SMS. Hvordan var det å møte Angelina Jolie? Så det kan du jo avslutte med. Ja. Først atomvåpen.
Altså NATO ønsker ikke å senke terskelen for bruk av atomvåpen. Tvert imot, NATO ønsker for det første at vi skal ha sterke rustningskontrollavtaler, inklusive avtaler som kontrollerer atomvåpen. Og som jeg sier, i dag en merkedag. I dag den dagen både Russland og USA har altså må ha nådd målet, eller forpliktelsen om 1550 maksimalt operative strategiske kjernefysiske altså sprengladninger eller atomstridshoder. Så det ene det. Det andre som jeg sier, å ha en troverdig strategi, militær styrke, som gjør at vi ikke kommer i en tvangssituasjon der vi på en måte står valget mellom å enten tape eller bruke atomvåpen. Og derfor det vi nå gjør med å ruste opp det kollektive forsvaret, ikke minst Europa, et vesentlig bidrag til å holde den terskelen høy. Samtidig må vi jo sikre at vi har troverdig og moderne atomvåpen. Det en del av vår avskrekking for å ha en troverdig avskrekking. Og hensikten med avskrekking jo å hindre en konflikt, ikke å framprovosere en konflikt. NATOs mål en verden uten atomvåpen. Og vi mener at ikke-spredningsavtalen et godt virkemiddel for det. Både for å hindre spredning av atomvåpen, men også har den som målsetting nedbygging av atomvåpen. Vi skulle gjerne sett mer framgang i de forhandlingene, men vi tror på en måte ikke problemet der mangel på, hva skal vi si, prosesser i FN. Det mangel på politisk vilje i noen hovedsteder til å få gjennomført den nedrustningen som vi ønsker. Så var Norden, ja. Nei, altså jeg, for det første det med rose regjeringen for, og altså ja, pass på meg altså, rose både den forhåndværende og den nåværende, fordi, nei men Norge har vært en pådriver for det, altså, men det uansett, og jeg mener de, den nåværende regjeringen har også vært en veldig hard, sterk pådriver for økt nordisk samarbeid, det veldig bra, og det til nytte for oss alle sammen. Utfordringen at for meg, men det igjen, det ikke noe alternativ til NATO, det noe vi gjør i tillegg til NATO, rundt NATO, og jeg tror at svensker og finner, de kan jo snakke for seg selv, men mitt inntrykk at de setter veldig stor pris på å samarbeide med Norge og Danmark, ikke bare fordi vi nordmenn og dansker, men fordi vi NATO-medlemmer. For det en måte å samarbeide med NATO på i nord. Så for meg ikke noen motsetning mellom det. Det litt som EU. Så lenge vi passer på å ikke konkurrere med hverandre, så det fullt mulig å gjøre det samtidig. Så det var veldig hyggelig å treffe Angelina Jolie. Fordi hun et veldig engasjert og sterkt menneske. Og jeg må bare si at jeg imponert over mennesker som på en måte har gjort noe stort i livet, blitt store skuespillere, vist at de behersker det yrket, fått den stemmen, fått den posisjonen i verden hun har fått, og så bruke den på noe som ekstremt viktig. Mm. Og det jo ikke noe hun har gjort bare i noen få måneder, hun har gjort det i mange år. Hun fortalte meg at hun har vært i Mitrovica i Kosovo, jeg tror tilbake i 2002. Hun har jobbet for FNs høykommissær i 10 år. Hun har vært i Afghanistan, i konfliktområder mange, mange ganger, og hun bruker sin status som en kjent, sterk stemme i verden til å rette søkelyset mot flyktningers situasjon og mot altså seksualisert vold i konflikter. Mm. Og det veldig bra, og hun gjør vår jobb enklere. NATO har jobbet med det i mange år. Vi har trening av alle våre soldater som skal ut i operasjoner. Vi trener våre soldater, vi trener soldater i våre partnerland, i Afghanistan, i Jordan, i Kosovo og andre steder. Men det klart at når hun reiser rundt, hun holder foredrag, hun setter oppmerksomhet på det, så bidrar det til å få de sakene mye høyere på den politiske dagsordenen. Det endrer holdninger, og holdninger endrer atferd. Så at hun bruker sin stemme for det, det fører til konkret handling. Det vi gjør å trene. Vi skjerper våre rutiner for rapportering, altså rapportere om seksualisert vold, og vi bygger ut altså samarbeidet med partnerland, slik at de skal kunne stå sterkere i kampen mot vold, som ikke minst rammer kvinner. Og vi en del av de landene hvor kanskje kvinner aller mest undertrykt. Så kampen mot seksualisert vold
I konflikt bidrar hun til å styrke, og det jeg veldig takknemlig for. Jens Stoltenberg, tusen hjertelig takk for både foredrag og at du har vært så åpen I spørsmålsrunden. Det har vært strålende å ha deg her. Takk skal du ha. Jeg vet at du skal opp. Jeg vet at du skal opp på slottet om en liten stund. Du må hilse hans majestet og si det ikke bare han som interessert I forsvars- og sikkerhetspolitikk. Det sitter 500 mennesker her nede, bare 200 meter ned I veien. Ja. Så vi hilser fra oss. Men jeg skal først høre på Ine. For da, så skal du høre på Ine. Ja, først høre på Ine, og så skal du til kongen. Ja. Strålende. Ja. Men da kan du finne plass der nede. Takk skal du ha. Så det en stor glede for meg og også ønske hjertelig velkommen til vår eminente utenriksminister, Ine Eriksen Søreide, tidligere forsvarsminister og stortingsrepresentant. Hjertelig velkommen opp på podiet, og du blir da altså lyttet til av NATOs generalsekretær denne gangen. Vær så god. Kjære Kate, kjære alle I Atlanterhavskomiteen, kjære Jens, Frank, til og med Knut, vil jeg nesten si I denne sammenheng. Det jo en stor glede og ære å få lov til å snakke for denne forsamlingen også I år. Det har vært veldig hyggelig å gjøre det alle årene som forsvarsminister, og for så vidt før det. Men det selvfølgelig også veldig bra I år, og med et rekordstort publikum. Og I tillegg nok en gang et imponerende program. Og der vil jeg I den sammenheng rette en litt spesiell takk til Anne-Grete, fordi Anne-Grete har opp gjennom så å si alle de årene jeg har holdt foredrag her, vært en drivende kraft også I det å få fram seminaret på den måten det har blitt. Og selv om vi kommer fra forskjellige politiske partier, så synes jeg det verdt at du får en ekstra liten anerkjennelse for det. I desember og januar har det vært et ganske aktivt reiseprogram som på mange måter har fortalt om litt av bredden I det utfordringsbildet vi ser nå. Det handler om sikkerhetspolitikk, det handler om handelspolitikk, klima, terrorisme og for så vidt også I sterk grad situasjonen på den koreanske halvøya. Da jeg var I Brussel på onsdag, for å bringe partene I Midtøsten-konflikten sammen til bord igjen for første gang siden Trump annonserte sin Jerusalem-beslutning, så må jeg jo ærlig innrømme at vi nok ble outstaged av Angelina Jolie. Det hører med til historien at det var mange norske journalister som I stedet for å være I EUs hovedkvarter pilte opp til NATO for å se på dette møtet mellom generalsekretæren og skuespilleren. Og det var veldig vellykka. Og som Jens også fortalte, det var en del av, eller det arbeidet hun gjør en veldig viktig del av det arbeidet også NATO gjør. Men besøkene I Washington og Vancouver bekreftet også I veldig sterk grad de sterke båndene som mellom våre nærmeste allierte, og I denne sammenheng USA spesielt. Vi kan jo gjerne problematisere ulike forhold ved utviklingen, ulike sider ved forholdet vårt. Og selvfølgelig det sånn at for å skape en god politisk debatt, så må vi også ta et kritisk blikk på oss selv, de alliansene og relasjonene vi har. Men det overordnede inntrykket selv om mange veldig fokusert på det som en krevende tid for Vesten, at det faktisk mer som samler Vesten enn det som splitter oss. Transatlantisk samhold på ingen måte gitt. Det møysommelig bygd opp over 70 år, og det har kostet mye hardt arbeid. Det kommer det til å gjøre I fremtiden også. Det grunnlagt på felles verdier, felles interesser, og det nettopp de verdiene og interessene vi hele tiden må forsvare. Og det kanskje spesielt utfordrende, men selvfølgelig minst like viktig, I tider hvor den politiske utviklingen peker I litt ulike retninger. Så vet alle som sitter her at det ulike allierte interesser ikke noe nytt. Med jevne mellomrom siden 50-tallet så har det vært snakket om kriser I NATO, det har vært snakket om kriser I det transatlantiske samarbeidet og forholdet, sånn som I 1956.
Mitt under den sovjetiske intervensjonen I Ungarn så lanserte Frankrike og Storbritannia en aksjon I Egypt for å ta kontroll over Suezkanalen. Det var stikk I strid med amerikanske interesser. Og blant annet amerikansk press førte jo da også til at Frankrike og Storbritannia ble tvunget til en ganske ydmykende våpenhvile og tilbaketrekning. Men tross sånne hendelser så har man alltid klart å beholde samholdet. Det krever, mine venner, konstruktivt og hardt arbeid hele tiden. Og det var det som litt av poenget med å fortelle akkurat den historien, fordi 1956 et veldig godt eksempel. Bare uker etter denne krisen, så viste det også paradoksalt nok starten på en ny og viktig og en positiv utvikling. Altså bare uker etter den krisen, så satt en vismannsgruppe, som blant annet var ledet av Norges utenriksminister Halvard Lange, ned et utvalg som kom fram med en rapport, som banet veien for et langt tettere politisk samarbeid I NATO enn tidligere. Samhold I NATO har alltid vært en hovedprioritet for Norge. Uten samhold, så vil NATOs evne til å være en relevant og sterk, både politisk og verdimessig allianse og forsvarsallianse forvitre. Og jeg nevner det med politisk og verdimessig fordi verdiene våre, det vi tror på felles, det det som til syvende og sist får politiske ledere I NATOs medlemsland til å være villige til I ytterste konsekvens å offre sine egne soldaters liv for fellesskapet. Det det som binder oss sammen. Ikke ny kommandostruktur eller diskusjoner om hvor lange møtene skal være. Det det som binder oss sammen. Og det å unngå den forvitringen selvfølgelig en helt avgjørende prioritet for regjeringen. En forvitring av disse båndene som selve limet. Vi må jo erkjenne at selv om programmet på Leangkollen preges av Vestens interne utfordringer akkurat I år, så nok på kort og mellomlang sikt fortsatt de mest akutte utfordringene de som kommer utenfra. For det første, et mer selvhevdende Russland som både krymper det demokratiske rommet, men også viser en økt militær evne og vilje til å gjøre sin politikk gjeldende og også bruke andre virkemidler for å oppnå nettopp det. Generelt jo dette virkemidler som vi alle vet har vært brukt av underlegne parter I konflikter fordi de har hatt mangel på de store våpensystemene eller den store militære styrken. Mens nå så opplever vi også at overlegne parter I konflikter bruker nettopp den type virkemidler, blant annet for å skape mest mulig usikkerhet I politiske beslutningsprosesser. Om noen få uker går russerne til valg. Det veldig lite som tyder på at vi skal se en vesentlig endring I utenriks- og sikkerhetspolitikken. For det andre ser vi et vedvarende, ustabilt område sør og sørøst for Europa. Det gir jo grobunn for en lang rekke utfordringer som treffer Europa, og vi må nok legge til grunn at det vil være sånn I ganske mange år fremover. Dette også en av årsakene til at regjeringen har utarbeidet en egen strategi for sårbare stater. For det tredje, en betydelig og vedvarende trussel fra såkalte globale sikkerhetsutfordringer. Jens var inne på noen av dem. Det handler om internasjonal organisert kriminalitet, det cyber, det terrorisme. Og det litt spesielle med det at det rammer ikke bare stater direkte, det rammer også enkeltborgere på en veldig tydelig måte. Og det betyr jo at sikkerhetspolitikken på sett og vis bæres helt fram til dørstokken til den jevne europeer. På en måte som vi ikke har vært vant til I fredstid. For det fjerde, vi ser global maktforskyvning, og vi ser økende press mot internasjonale normer og internasjonalt samarbeid. Jeg hadde aldri trodd at noe av det jeg skulle bruke mest tid på I begynnelsen som utenriksminister, ikke nødvendigvis var å bidra til framgang på den multilaterale arenaen, men å hindre tilbakegang. I det multilaterale handelssystemet, I FN, andre steder hvor veldig mye av det som grunnlaget for vår framgang, vår vekst, under press. Vi har jo behov for mer samarbeid, ikke mindre, men akkurat nå rives verden litt I ulike retninger akkurat på det feltet. Isolert sett
det veldig bra at vi erkjenner at vi står I en ny normalsituasjon, at vi forholder oss til verden som den og ikke som vi skulle ønske at den var. Men vi må tilpasse politikken, vi må justere forventningene, vi må prioritere hardere enn det vi har gjort. Men så ligger det selvfølgelig en fare I det. Vi kan en gang til stivne I politiske reflekser. Der vi før veldig optimistisk egentlig så en rett linje fram mot en lysere framtid, så kan vi ende opp med å tegne rette linjer mot en mer dyp avgrunn. Og vi må være varsomme, fordi vi vet at historien fortsatt vil påvirkes av våre politiske valg. Og de valgene tar vi jo selv. Verden vil nok også fortsatt by på overraskelser, og 2017 var ikke noe unntak I så måte. Vi så Nordkoreas missil- og kjernevåpenprogram på ny innta lista over verdens mest akutte sikkerhetsutfordringer. Det en god stund siden sist vi så det så tydelig, men utviklingen har gått veldig raskt den siste tida. En annen utvikling var den raske territorielle nedkjempingen av ISIL, fratatt så å si all territoriell kontroll, også over hovedstedene I det såkalte kalifatet. Men kampen jo ikke over av den grunn. Det fortsatt mye igjen, og det fortsatt mye som skal stabiliseres. Et tredje tegn I 2017 var en ganske uventet politisk dynamikk I Europa. Det var et slags sjokkår I 2016 for mange, men 2017 ble preget kanskje av en viss lettelse. Det ene var at vi så en del fløybevegelser tape valg. På den andre side, vi så også en del av de etablerte partistrukturene forsvinne, nettopp fordi nye bevegelser kom til. Hva det vil ha å si på lang sikt, det selvfølgelig for tidlig å si. Vi så et EU som trosset veldig dystre spådommer, der brexit førte EU sammen, og dette jo typisk for EU, never waste a good crisis, dette har EU gjort før, står sammen når det trengs som mest. Vi så en ny dynamikk I samarbeid I EU på sikkerhets- og forsvarsområdet, og 2018 har begynt med en global økonomisk oppgang og gode prognoser. IMF fortalte nå på begynnelsen av året at det den bredeste, synkroniserte, globale økonomiske oppgangen vi har sett siden 2010. Det et positivt tegn. Et fjerde trekk var økt amerikansk engasjement I sikkerhetspolitikken. Det var veldig mange som frykta en amerikansk alenegang. Og ikke minst ville det da gi seg utslag I et lavere engasjement I vår og andres sikkerhet. I praksis så ser vi at USA I 2017 trappet opp veldig mange av sine bidrag, enten det var I Afghanistan, Irak, Syria, men ikke minst I Europa. European Deterrence Initiative for 2018 på 4,8 milliarder dollar. Det en flerdobling. Det voldsomt mye ressurser. Og det en av de største amerikanske investeringene I europeisk sikkerhet på mange år. Det et utrolig viktig amerikansk signal, og samtidig så vet vi jo at det betinger et større ansvar også fra Europa. Vi opplever stor interesse for norske vurderinger av sikkerhetssituasjonen I våre nærområder. Vi veldig opptatt av et fortsatt amerikansk lederskap, men jeg vil si til alle de som tenker at nå ser verden veldig annerledes ut med USA, det vi opplever kontinuitet. Vi opplever et stort engasjement, og om noe kanskje et økt engasjement og vilje til å samarbeide blant annet med Norge. Vi tar et særlig ansvar I nord, selvfølgelig, det skulle også bare mangle, men vi ser også at interessen for de vurderingene vi gjør I nord stor på amerikansk side. Men denne utviklingen selvfølgelig ikke gitt. Ofte tar utviklingen veier vi ikke hadde forventet da vi begynte på året. Politikken utgjør fortsatt en forskjell, så spørsmålet jo da hvilken rolle kan og bør Norge spille I dette landskapet. Vi må tilpasse oss den nye normalen. Vi må prioritere hardere, men vi må heller ikke tape oss selv I dette bildet. Da statsministeren I Washington sa at vi en alliert man kan stole på, så ligger det jo også I det at vi skal være gjenkjennelige I våre prinsipper og våre verdier.
Jeg ser det som en viktig del av jobben som utenriksminister. Vi skal ha en tydelig stemme for folkeretten, for menneskerettighetene, for klima, for internasjonalt samarbeid som FN, NATO, OSSE, WTO. Dette oss. Dette tjener våre interesser og har gjort det nå I 70 år pluss. Og ikke minst, det bidrar til vår sikkerhet. Gitt tema for årets konferanse så det jo selvfølgelig naturlig å konsentrere seg noe om nærområdene, fordi sikkerheten vår formes jo I veldig stor grad av det som skjer I nærområdene og situasjonen I vår egen region. Det her vi på mange måter møter de største sikkerhetsutfordringene, det her vi har best kunnskap, det her vi møter mange av våre nærmeste allierte, og det her vi kan klare å utrette mest. La meg da trekke fram fem sentrale prioriteringer. Vi skal styrke det transatlantiske samholdet. Vi skal bidra til et sterkere Europa. Vi skal pleie nære vennskap og legge til rette for rask forsterkning av Norge hvis situasjonen skulle kreve det. Samtidig det veldig viktig med lavest mulig spenningsnivå I våre nærområder. Vi skal ha et godt og et pragmatisk forhold både til Russland og til andre naboland. Først om det transatlantiske samholdet. Forholdet til USA avgjørende for vår sikkerhet. NATO den eneste alliansen med både en troverdig sikkerhetsgaranti og troverdige militære kapasiteter. Så vil allierte aldri være enige om alt. Sånn har det som kjent alltid vært, og det kommer det til å fortsette å være. Men desto viktigere det at vi holder sammen på de områdene der vi har disse felles interessene, og sikkerhetspolitikken jo det helt åpenbare. Spørsmålet hvordan vi kan styrke samholdet. Og til det det tre forsøksvis korte svar. Det ene engasjement I hverandres sikkerhet. Vi snakker veldig ofte om at Europa må ta økt ansvar for egen sikkerhet. Men det jo like viktig at vi tar ansvaret for hverandres sikkerhet. Det det som hele kjernen I det transatlantiske båndet. Det det som ligger I sikkerhetsgarantiene. Hele poenget jo nettopp at vi forplikter oss ut over våre egne interesser. Vi ser ikke snevert på dem. Vi gjør det når vi bidrar til alliert fremskutt nærvær I Baltikum, som Thomas Pettersen skal fortelle litt mer om fra Telemark-bataljons side I morgen. Når vi bidrar I anti-ISIL-koalisjonen, når vi står I Afghanistan på 17. Året, og når vi bidrar innenfor alle NATOs tre kjerneoppgaver, og når vi engasjerer oss I amerikanernes sikkerhetsutfordringer I Stillehavet ved å delta I RIMPAC. Det ga jo selvfølgelig også den daværende forsvarsministeren en god anledning til å besøke Hawaii. Det hører med I bildet. Poenget at dette viktig for Norge, og det viktig for norsk sikkerhet. Det andre bedre byrdefordeling. Åpenbart høyt prioritert fra alle. Pilene peker nå I riktig retning for så å si alle NATO-land. Og det bra. Norge gjør vår del. Vi har økt forsvarsbudsjettene reelt med 24% siden 2013. Det et betydelig løft. Og forsvarsministeren vil jo komme mer inn på det, men vi gjør altså store investeringer nå I nye kapasiteter som kampfly, ubåter, maritim patruljefly, store investeringer til hæren og etterretningskapasiteter. Vi skal være vertskap for Trident Juncture I oktober-november med tusenvis av allierte soldater, og vi bidrar på en måte som ikke bare styrker det norske, men også NATOs forsvar. Og det tredje at vi stadig må utvikle NATO. To av de hovedprioriteringene Norge har hatt de siste fire årene har vært en ny og reformert kommandostruktur. Det skal nå vedtas på det forsvarsministermøte Frank skal på I februar. Og det andre en tydeligere maritim innretning av alliansen, fordi det har vært lite fokusert I mange år. Så tilbake til hovedprioriteringene. Nummer to, et sterkt Europa. Jeg har liten tro på nullsumspill, og det gjelder både I forhold til tredjeland, og det gjelder venner imellom. Et sterkt Europa ikke dårlig for NATO, snarere tvert imot, det veldig bra for NATO. Vi har ulike virkemidler, hvor vi utfyller hverandre på en god måte. Det som bra for Norge, når EU og NATO sammen utfyller nye sikkerhetsinitiativer.
Men vi må være oppmerksomme på en ting, og det at de må utfylle hverandre. Vi må ha god arbeidsdeling. Vi må ikke komme I en situasjon hvor vi smører våre totalt sett begrensede ressurser utover, tynt utover mye, I stedet for å kraftsamle I de strukturerne vi har. Det tredje poenget det å pleie nære vennskap. Både EU og NATO har vokst seg større og vokst seg mer mangfoldige. Det ser vi veldig tydelige tegn på. Og så ser vi at den politiske utviklingen varierer betydelig fra land til land. Det åpenbart mye mer krevende å bygge politisk konsensus nå enn det var. Og vi ser at det å sikre framdrift, det å handle raskt, ofte vanskeligere. Samarbeid I mindre grupper mener jeg kan være et viktig bidrag til det, så lenge det ikke fragmenterer organisasjonene. Jeg våger den påstand at det nordiske forsvarssamarbeidet, særlig da det ble avklart at det ikke innebar noen konkurrerende sikkerhetsgarantier til NATO, har vært viktig for å styrke også NATO regionalt. Det var betydelig skepsis til det også I NATO for 5-6-7 år siden. Nå det mindre skepsis fordi man ser at det bidrar til å styrke alliansen. Men vi bygger også tettere forbindelser med Tyskland, blant annet gjennom et strategisk ubåtsamarbeid til Storbritannia, fordi vi nå skal fly samme kampfly og samme maritime patruljefly, I tillegg til at vi har ansvaret for mange av de samme havområdene. Til Frankrike, som har tatt en nyvunnen interesse I nordområdene. Til Nederland, der vi har et sterkt øvings- og treningssamarbeid. Og I tillegg til USA, som vi da har vært inne på. Og I tillegg, flere trilaterale samarbeid mellom for eksempel Norge, Storbritannia og USA. Utenrikspolitikken spiller en veldig viktig rolle, og forsvarssamarbeidet med disse landene de siste årene har vokst seg tettere, men det jo ikke alene nok. Vi også avhengig av det politiske interessefellesskapet. Det må bære mye av det praktiske samarbeidet vi inngår. Så ser vi at et sterkt forsvar avgjørende for å trygge landet, men det ikke tilstrekkelig. Historien har vist oss at vi ikke kan stå alene. Men skal alliansen ha noen verdi, så må vi ha evne til å komme hverandre raskt til unnsetning. Og gjennom basepolitikken har Norge valgt å ikke forplikte seg til å ha utenlandske baser for fremmede makter stridskrefter på norsk territorium I fredstid. Motstykket til det at vi belager oss på allierte forsterkninger hvis noe skulle skje. Og nettopp av den grunn så må vi ha tilstrekkelig evne til å kunne ta imot disse forsterkningene. Vi må ha et godt nasjonalt planverk. NATOs forsterkningsplanverk må være oppdatert. Og fordi vi ikke har utenlandske baser, så blir nettopp øving og trening for og med allierte desto viktigere. Siden 70-tallet har vi hatt forhåndslager av alliert materiell I Norge, og I 81 ble avtalen om forhåndslagring og forsterkning med USA inngått. Dette et spørsmål av stor viktighet for vår egen sikkerhet. Graden og omfanget av alliert tilstedeværelse og samtrening den har variert over tid, og det vil den fortsette å gjøre. Og det handler om å finne det balansepunktet som gjør at man finner riktig tone mellom både avskrekking og beroligelse tilpasset de aktuelle sikkerhetsbehovene. Sånn det også I dag. Men I en tid med større militær aktivitet I våre nærområder, det selvfølgelig helt naturlig at vi også ser på hvordan vi innretter alliert øving og trening I Norge. Det ligger ingen dramatikk I det. Og vi har lang tradisjon, og det vet veldig mange av dere som sitter her, for betydelig alliert øving og trening I Norge. Enten den nederlandsk, den brittisk, den fransk, den amerikansk, den svensk. Det har vi hatt I alle år. Det en villet norsk politikk. I Stortinget I 2006 så var det en debatt om oppdatering og den gjeldende avtalen om forsterkning og forhåndslagring, og da var utenrikskomiteen den gangen enstemmig om følgende merknader, som jeg synes veldig, veldig riktige og veldig gode.
Vi ser at bilaterale forhåndslagringsavtaler av stor sikkerhets- og forsvarspolitisk betydning for Norge. Vi ser også at komiteen også innforstått med at den nye avtalen åpner for utstrakt amerikansk øvingsaktivitet I Norge. Og så kommer poenget. Dette viktig for det norske forsvaret, men også for våre allierte, og avgjørende for evnen til å ivareta sentrale allianseforpliktelser. Komiteen sa videre at de var tilfreds med den betydning man fra amerikansk side tilla samarbeidet med Norge som gjenspeiles I avtalen. Dette også bekreftet I den nye langtidsplanen for forsvaret, der det å trene mer sammen med allierte styrker har fått stor både plass og betydning. Dette understøttes også av politisk vilje hos allierte, og det bør være høyst forståelig også for våre naboer og sett utenfra. Basepolitikken står ikke I veien for kloke sikkerhetspolitiske valg. De av dere som har lest Jon Lyngs «Mellom øst og vest» kan også se at det på 60- og 70-tallet var mange av de samme diskusjonene som I dag knyttet til alliert aktivitet og øving I Norge. Den femte hovedprioriteten dreier seg om forholdet til Russland. Det forblir en konstant og viktig faktor I norsk utenrikspolitikk. Det I norsk og I russisk interesse å bevare lav spenning. I nord har vi utviklet et godt og praktisk samarbeid som tjener begges interesser. Men samtidig så vet vi jo at dette forholdet forblir asymmetrisk I størrelse. Og det nettopp derfor det bestandig har hvilt på to pilarer. Vår tilhørighet I NATO og vestlige interessefellesskap på den ene siden, det praktiske bilaterale samarbeidet på den andre siden. Og som utenriksminister så det viktig for meg å legge vekt på å styrke begge disse to pilarene. Det en forutsigbar, det en langsiktig politikk. Det å basere forholdet til Russland på forutsigbarhet og fasthet har alltid vært en norsk linje. Det kommer det til å være fremover også. Til slutt noen ord om det angivelig sprikende Vesten og spørsmålet om den allierte tålmodigheten. Vel, vi ser åpenbart økte politiske forskjeller også blant allierte. Og vi ser av og til at en del allierte ønsker å importere konfliktsaker de har bilateralt til organer som NATO. Det en betydelig utfordring. Bevegelser og tanker som vi kanskje trodde hørte til på historiens kirkegård, de oppstår I nye former og vinner noen steder også politisk gjennomslag. Men vi ser også noen viktige forskjeller til fortiden, som jeg tenker det avgjørende å være klar over. Dagens protestpartier kjemper en kamp med ord, ikke med våpen eller vold. De søker makt gjennom valg, ikke gjennom revolusjon. De kommer til makt, men de mister makt. Og de uttaler seg gjerne veldig kompromissløst, men har en evne til å inngå kompromisser de stedene hvor de får makt. Så jeg ser ikke I dag noen entydig rette linjer enten mot en klar og entydig liberal orden eller en autoritær avgrunn. Men vi må være innstilt på høyere bølger. Vi må være innstilt på større forskjeller og mindre forutsigbarhet enn det vi har vært vant til. Også blant allierte land. Vi må være forberedt på at de optimale løsningene ikke I like stor grad som før vil være tilgjengelige. Av og til så må vi velge nest best, eller blant forslag vi egentlig ikke så glad I. Som forsvarsminister sa jeg ofte at vi står ikke I valget mellom ideelle løsninger, vi står I valget mellom mer eller mindre dårlige løsninger. Men det å ikke ta et valg også en beslutning som har konsekvenser. Jeg tror det vil kreve noe vi kanskje ikke har vært så vant til de senere årene, og det nemlig alliert tålmodighet. I våre sikkerhetspolitiske samarbeid så må vi være forberedt på å kunne håndtere mer av disse svingningene, både politiske og verdimessige. Vi må kunne tåle å få kritikk, og vi må kunne gi kritikk. Og vi må være forberedt på at det kan ta litt lengre tid å få gjennomslag for ting enn det vi har vært vant til. Vi må også være klare til å forsvare det bestående, og ikke bare ha djerve visjoner for fremtiden, men faktisk slå ring om det som har tjent oss vel I så mange år.
Så kan man så jo spørsmålet vi vil klare det. Vel, hvis vi ser på programmet for Leangkollen-konferansen I år, så kan vi kanskje bli litt dystert stemt noen enn hver. Men ikke la oss glemme da at dette prøvelser vi har vært igjennom før, og vi har klart det før. Og det ingen grunn til at vi ikke skal klare det nå. Demokratiske verdier under press? Ja, det de, men det heller ikke første gang. Den politiske situasjonen I noen land mer uforutsigbar enn før? Ja, det den, men det heller ikke første gang. Siden 1949 har det vært et dusin kupp eller kuppforsøk I NATO-land. Flere av dem I dag pilarer I alliansen. Ser vi større sprik mellom vestlige land? Ja, åpenbart på noen områder gjør vi det. Og det jo noe av det som kjernen. Vi kommer også til å bli stilt overfor langt flere utenrikspolitiske dilemmaer enn før. Vi må være åpne om det og ha åpne øyne for det. Det å håndtere krevende interne utfordringer, det må vi klare å gjøre uten å ta på oss selv. Og det har vi faktisk ganske brei og god erfaring med. Historisk sett har Norge håndtert det godt. Vi har hatt en tydelig og klar utenrikspolitikk med prioriteringer og en klar forankring I liberale verdier. Det selvsagt også den utenrikspolitikken regjeringen jobber etter. Den politiske plattformen fra Jeløya gjentar det som hovedpoenget, nemlig at utenrikspolitikkens hovedformål å sikre norske interesser. Vi gjør det best gjennom en troverdig politikk, hvor vi fortsatt bygger vår sikkerhet I samarbeid med andre, forankret I NATO og I det transatlantiske forholdet. Takk. Tusen takk. Ja. Tusen hjertelig takk for det. Historien påvirkes altså av våre politiske valg. Nå skal vi få høre hvilke politiske valg og prioriteringer som skjer I det norske forsvarsdepartementet. Jeg ønsker velkommen til vår relativt nye forsvarsminister, tiltrådte I oktober, Frank Bakke-Jensen, kom fra posten som EØS- og europaminister I UD. Hjertelig velkommen, podiet ditt. Takk. Tusen hjertelig takk. Takk for invitasjonen til et arrangement som, selv om ikke jeg har vært en del av det tidligere, I alle fall har fått med meg det gode omdømmet det har fått, den viktige arena enn det blitt. En viktig arena for å diskutere ganske tunge, men primære spørsmål. Siden jeg har mange år I næringskomiteen, så det jo ganske interessant å høre at dere ikke bare fullboket, dere altså overboket. Det et veldig godt tegn for folk som kommer fra reiselivsnæringen. Det å ha stor interesse, godt omdømme og veldig mange som vil komme på besøk. Jeg skal åpne med å si litt om forsvarsdebatten her hjemme, for at nå har vi fått tegnet et bilde av at ting har endret seg over noen år, og det tror jeg også påvirker den nasjonale debatten. Da jeg kom I stolen som forsvarsminister, så begynte jeg å lese litt om hva rører seg I folkedypet når man diskuterer forsvar. Og etter tre dager så slo det meg at det å reise til USA og kjøpe de her jetflyene, det var jo helt feil. For med den nasjonale ekspertisen jeg fikk overlevert på sosiale medier på jetfly, så burde vi jo ha bygd dem selv. Hvor fort de kunne fly, hvor fort de kunne stoppe, hva vei de kunne dreie. Her en sterk ekspertise ute på det med forsvar. Og det kan vi flere av det gjøre litt av og til, men det viser også at nå det engasjement rundt forsvaret. Rett og slett for at vi må endre forsvaret, og vi må gjøre nye ting. Det betyr at vi får en debatt. Det bra. Det viser engasjementet. Den gamle forsvarstanken må på mange måter på tur tilbake. Og som det blir nevnt, så det altså raske og store endringer I den sikkerhetspolitiske utviklingen, det sikkerhetspolitiske bildet som har gjort at vi nødt å gjøre noen tanker på nytt igjen. Nevne på nytt igjen at vi har to hovedelementer, to pilarer for det norske forsvaret. Det nasjonal forsvarsevne, og det et troverdig medlemskap I NATO. I 2013 ble jeg valgt inn I det som heter NATOs parlamentarikerforsamling. Og I begynnelsen av 2014 var jeg på en av de første møtene der.
da møtte jeg på mange måter en litt sånn desillusjonert forening av parlamentarikere som diskuterte NATO litt lett. NATO var ikke til stede i Europa, og USA var på mange måter mer interessert i hva som skjedde i Asia. Og det var for så vidt, for meg så fremstod det her som en litt sånn hyggelig klubb man kunne være medlem av. Og så begynte ting å endre seg ganske så raskt. Og de første som kom, det var parlamentarikerne fra de baltiske land, som sa at nå må vi være litt våken her, nå må vi være på. Og hvorfor da? Jo, de kom jo for at gjennom 20 år så har de hentet et verdisett som vi har. Altså de hadde bygd et liberalt demokrati. De hadde forvaltet menneskerettighetene, ytringsfriheten, denne typen ting. Og plutselig så de at det var trua. I debatt i mange, mange fora. Så kom svenske og finske parlamentarikere og sa at det her er faktisk noe som skjer. Og så fikk vi en helt annen debatt i NATO. I løpet av ikke veldig mange måneder så endret samtalen seg ganske fundamentalt. Og vendepunktet det, som det har vært sagt her, det var Russlands anneksjon av Krim og destabilisering av Østre Ukraina. Det gjorde at vi plutselig så et mer rastløst og ekspansivt Russland. Det gjorde at vi da på nytt begynte å diskutere kollektivt forsvar, vi begynte å diskutere de elementære tingene og gikk tilbake til å diskutere NATO og hvorfor alliansen var tufta. Og det diskuterer vi ennå. Vi har jobbet godt med det når generalsekretæren sier at det ikke bare Norge som har jobbet i forhold til ny kommandostruktur, så skal jeg være mye, mye, mye tydeligere. Norge har gjort en veldig god jobb og vært en pådriver når det gjelder de tingene. Skal vi smykke oss med. Og det er viktig at vi nå er nødt til å ta oppdraget tilbake til Atlanten. Og det er viktig i den debatten vi har ute, men det er også viktig at vi da samtidig fører den debatten hjemme. Felles forståelse, forståelse av hva som skjer, og felles forståelse av de prioriteringene som må gjøres, er bra ute, men det er også et viktig verktøy for å beholde stabilitet, åpenhet og en god situasjon i Norge. Derfor er det sånn at vi endrer struktur i forsvaret, vi endrer struktur på basene våre. Vi er tilbake i nord, vi seiler mer i nord, vi flyr mer i nord, rett og slett for at den forståelsen vi skaffer oss der forhindrer misforståelser i et område der det er større aktivitet. Om det er større spenning kan jo diskuteres, men det er i alle fall større aktivitet her. Det å være til stede, det å ha en god situasjonsforståelse, det forhindrer misforståelse, og det gjør at vi er på tryggere grunn når vi da skal diskutere med våre naboer i øst. Et større fotavtrykk i nord for det norske forsvaret er viktig. Det er også derfor vi skal reise ned, og så skal vi fullføre arbeidet med å plassere NATO tilbake i Atlanterhavsbassenget. Vi skal ha en kommandostruktur som gjør det, og vi skal jobbe tydeligere på det her. I Norge så står vi nå i en diskusjon om er vi i et kappløp, eller er vi i et eller er vi tilbake i en kald krig? Og litt av den diskusjonen tror jeg faktisk vi har, for at vi må kikke litt på vår egen nær historie når vi skal spørre oss hvorfor vi er i den. Vi har veldig mange 50-åringer som meg, som var inne til førstegangstjenesten, for mange folk kan, nesten alle. De fleste ville ikke, men vi måtte. Men det gjør at vi har en forståelse av forsvaret, forsvarstanken, plakaten på veggen. Så har vi i mange år nesten ikke hentet folk inn til førstegangstjeneste. Ikke i stort. Vi har hentet inn dem som ville, og vi har hentet inn de beste. Vi har et veldig godt forsvar, det har vi. Men vi har jo hentet inn en liten andel. Så når jeg møter 30-åringene i dag, så er det lengre mellom dem som har en genuin forståelse av det med forsvar, nasjonalt forsvar og det å gjøre den innsatsen. Det tror jeg også vil prege den nasjonale debatten, og det preger også bildet av hvorfor vi nå endrer forsvaret, hvorfor vi nå har en ny sikkerhetssituasjon. Vi må anstrenge oss litt mer for å etablere den forståelsen om hvordan er bildet i dag. Og det er en
forståelsen vi avhengig av å ha. Det ser vi i debatten rundt basepolitikken. Noen snakker om den gamle basepolitikken. Jeg mener det et feil begrep, for at basepolitikken handler jo om at vi nasjonalt bestemmer hvordan vi skal være et medlem av NATO. Så har vi sagt en gang at vi skal ikke ha fremmede baser på norsk jord, men for å kompensere for det, for å fremstå som en pålitelig partner i alliansen, så legger vi vekt på at de allierte skal komme hit og øve lamme oss. Men å si at det har vært en endring i basepolitikken, mener jeg faktisk å gå på siden. Det har vært en endring i den allierte treningen. Den har økt rett og slett for at det er større aktivitet. Men vi øver likens. Og jeg mener det viktigste poenget i forhold til debatten rundt det med basepolitikk, det at det her er noe vi har vært tydelige på i mange tiår. Det er noe vi har kommunisert til vår nabo i øst i mange, mange tiår. Vi har alliert trening, det er åpenhet rundt treningen. Vi fremstår altså som en pålitelig partner i alliansen. Og med min kjennskap til Russland, så er det en veldig god posisjon å ha. For vi altså en lesbar nabo for Russland. En lesbar nabo for Russland, det viktig i det sikkerhetsbildet vi både for at vi plassert, geografisk plassert i det strategiske nærområdet til en atomvakt, men også, som utenriksministeren påpeker, her en misverts i størrelse her. Da det viktig for oss å være lettlesbar. Lettlesbar overfor naboen. Det også viktig i alliansen at vi en tydelig, pålitelig nabo, for at vi skal da, vi baserer jo den andre pilaren vårt forslag på at vi skal kunne lene oss på NATO hvis det skulle være nødvendig. Da det viktig at vi trent sammen med de allierte, at vi har planverk sammen med de allierte, og at de allierte stoler på at våres oppgave, den løser vi. Derfor skal vi være vertskap for en stor NATO-øvelse, en av de største på mange tiår, til høsten, der vi skal prøve det planverket som ligger, vi skal prøve de militære, vi skal øve militært, men samtidig nasjonalt så skal vi øve totalforsvaret på en helt annen måte enn det vi har gjort på veldig, veldig, veldig mange år. Samferdselsmyndigheter, beredskapsmyndigheter, alle skal gjøre sin del av den øvelsen, sånn at vi kan se hvor vi egentlig står, og også for å skape større forståelse for hvor vi er hen. Jeg var i Sverige for 14 dager siden og besøkte den svenske forsvarsministeren. De har selvfølgelig en lik debatt. De hadde startet på et vis i andre enden. De hadde startet med totalforsvaret og den sivile beredskapen. De hadde spurt seg selv, hvor står Sverige i dag når vi skal måle den sivile beredskapen? Og de hadde hengt opp to enkle spørsmål. De har fire regioner i Sverige, og det første spørsmålet de stilte det var, kan en region klare seg i 3 måneder, på egen hånd i 3 måneder, hvis det blir en stor krise? Har en region det som trengs for å sørge for at folk berges igjen i stor krise i 3 måneder? Det ene spørsmålet skulle de svare på. Det andre de hadde, for å endre mindset, få folk til å øke forståelsen, tenke litt annerledes, det var at de stilte innbyggerne i Sverige spørsmålet. Har dere så mye hjemme at dere kan klare dere i uka hvis det blir en krise i dag? Og når vi diskuterer hybridkrig og blør, usikkerhet rundt hva til ting starter, hvor starter krisen, hvordan tenker man, så det viktige spørsmålet å stille seg. Vi vet i dag at strømbrudd kan være ganske mye mer utfordrende for et samfunn enn det var for 20 år siden. Til og med en plass som Båtsfjord, der jeg kommer fra, det faktisk sånn at det færre vedovner, der finnes ikke oljekaminer lenger. Sånn at et strømbrudd kan være kritisk. Forsyningslinjen annerledes. Vi vet at vi har endret detaljisthandelen, sånn at for Nord-Norge sin del så ligger det altså et stort lager i Fauske. Det langt til servilaten hvis veien ikke er åpen eller båten ikke går. Mange sånne spørsmål må vi stille oss i dag når vi skal se på totalforsvaret i et annet nytt bilde enn det vi så tidligere. Når du da legger på at det kan være lettere å drive sabotasje, det kan være lettere å drive påvirkning, destabilisering i dag, på grunn av teknologien, cyber og alle de tingene, ja, så vi i en annen situasjon. Og vi jobber godt med de nordiske samarbeidslandene for å stille de samme spørsmålene, samarbeide om svar. Kanskje kan vi hente
kunnskap hos våre nordiske venner når det gjelder den delen. Og I et sikkerhetspolitisk bilde så det nordiske samarbeidet også her viktig. Det nordiske samarbeidet har det med seg at vi har tre land som medlemmer av NATO, to som ikke Og I den nasjonale debatten så bruker jeg å peke på det for å vise at lange linjer I politikk også kan være viktig. Basepolitikken for oss en lang linje. Vårt NATO-medlemskap liksom de lange linjers politikk. For Sverige og Finland har alliansefrihet vært akkurat det samme. Og vi skal ikke diskutere hva som kan være riktig og hva som kan være galt, men det her tunge politiske spørsmål som man har forvaltet over mange ti år. Det gir altså, det skaper altså stabilitet I et land å kunne peke på at vi historisk har forholdt oss til vår alliansefrihet, og så jobber de på langs de linjen og har sin diskusjon. I forhold til EU, vi har altså tre andre land som medlemmer av EU I Norden. To tilknyttet EU gjennom EØS-samarbeidet. Men det går på det samme. Det her altså de lange linjer. Vi har gjort noen valg, og så har vi posisjonert oss I forhold til det, og driver politikken langs de linjen, og viser at på den måten så kan vi samarbeide godt I Norden. Og når det blir tunge spørsmål, med min erfaring som nordisk samarbeidsminister fra I fjor, så det veldig ofte sånn at de gode eksemplene på nordisk samarbeid, de kan vi gjerne vise til, for at det har skjedd enten på grunn av et initiativ eller et behov, initiert gjennom NATO, eller et initiativ eller et behov initiert gjennom EU. Men vi lykkes altså veldig godt med det nordiske samarbeidet, også innenfor forsvarspolitikken. Så vil jo spørsmålet fremover være, hvilken type oppdrag skal NATO ha, og hvordan skal vi militært delta I en NATO-styrke? Med et nytt sikkerhetsbilde, et nytt trusselbilde, så vil også den delen endre seg, og jeg tror det noen ting som vil være styrende på det. Koalisjonen mot ISIL var altså 70 land, fire organisasjoner. Der NATO, der EU, der Interpol. Vi ser I dag igjen, det ikke den klare grensen mellom hva som en krig, hva som krisa, men vi bruker forsvaret på sine områder, samtidig som vi inne med det sivilrettslige, vi inne med kriminalitetsbekjempelse, alle de her verktøyene. For oss å skape et så godt forsvar som mulig. Det vil bli viktig videre. Og Norge gjør en formidabel innsats, blant annet I Afghanistan, der vi inne med støtte og trening til afghanske polititropper, sånn at Afghanistan selv skal kunne skape den sikkerheten for innbyggerne, som man avhengig av hvis man skal bygge et demokrati, når du skal begynne med statsdannelsen. Jeg tror vi vil se flere av den typen oppdrag fremover, og jeg tror Norge med det forsvaret vi bygger nå vil være I veldig god stand til å delta og utgjøre en viktig del av et sånt oppdrag. Vi vil kunne bistå. Vi trenger ikke å være I front, men vi har dyktige styrker som kan bistå med trening og rådgivning til denne typen styrker. I Afghanistan har vi gjort det I 10 år, Det også et konsept som har bygd seg opp fra at man omtrent lærte å gå i samme uniform, til at de I dag fremstår som en av verdens mest erfarne antiterrorstyrker, de afghanske styrkene, altså, som til og med I dag har mentorering på hvordan man bruker kvinnelige soldater, for man har hensyntatt de kulturelle, problematiske tingene med å være til stede med en politistyrke I Afghanistan. Det en imponerende innsats fra de norske troppene som der borte, de har gjort, men det også en imponerende militær politistyrke som står der, med som det afghanske folk selv har klart å utvikle. Og det tror jeg blir den riktige, den viktige delen fremover. Avslutningsvis så vil vi få noen diskusjoner rundt, flere diskusjoner rundt vår nabo I øst. Og jeg har brukt som eksempel på hvordan vi ser på det. Når jeg får et spørsmål, er vi nå I en kald krig? Og så svarer jeg bestandig nei. Og så får jeg spørsmål, vi på tur inn I en kald krig? Og så svarer jeg også nei. Og min begrunnelse for det at da jeg var inne til førstegangstjenesten I 1985, jeg født og oppvokst I Finnmark, nært russegrensa, så var altså Sovjet noe mørkt,
ukjent, skummelt, farlig noe på andre siden i grensen. Og det var ikke bare jeg som hadde det inntrykket, det var i utgangspunktet, det gjaldt veldig mange, i hvert fall de unge som var inne da. Min 30 år yngre datter ser altså på Russland som det mest spennende nabolaget. Hun har hatt russisk på ungdomsskolen. Vi har, altså, vi har et kommunikasjonsbilde i dag med internett og med andre kanaler som viser oss Russland på en helt annen måte. Og i det enkle så bruker jeg å si at min datter har altså helt intuitivt lært at på hver side av en grense bor det mennesker som oss. Det var en forståelse jeg måtte tilegne meg gjennom oppveksten. Og det er også det som er bakgrunnen når jeg bruker å svare nei på om vi er på tur inn i en kald krig. Nei. Det er mye å si om dem som var 20 år i 1985 og er 50 år i dag. Men de har i alle fall lært veldig mye på turen. Vi tenker annerledes, ser annerledes og agerer annerledes i dag. Derfor mener jeg at det er vi ikke. Men jeg mener vi er på mange måter på tur inn i en sikkerhetspolitisk mer vanskelig tid. Og så mener jeg da allikevel som med en optimistisk avslutning at vi har så uendelig mange flere verktøy for å hanskes med den saken i dag enn det vi hadde da vi gikk i gang med jobben for 49 år siden. Tusen takk. Tusen hjertelig takk for det, og du fattet deg også i relativt korthet, så vi får litt tid til spørsmål. Veldig fint. Jeg tar fortsatt spørsmål over SMS, og vi har et kvarter til rådighet, så derfor skal ikke jeg bruke mye tid på å sitte og snakke på vegne av meg og komiteen. Vi vil bare få takke at dere stiller opp. Kjempefint å ha dere her. Vi starter med et spørsmål til utenriksministeren. Kan utenriksministeren si noe mer om planer for en nærmere og bredere politisk dialog med Russland, også utover det bilaterale slik vi tidligere har hatt tradisjon for? Gjerne det. Det jo, som jeg var litt inne på i innledningen min, egentlig langs to spor. Vi har jo utviklet et veldig godt praktisk samarbeid over mange år, både når det gjelder felles fiskeriforvaltning, atomsikkerhet, søk og redning og så videre, og et nært folk-til-folk-samarbeid. Og det jo spor som vi ønsker å bygge videre på og forsterke. Men i tillegg så opplever vi jo at særlig samarbeidet i Arktisk råd har tatt en veldig positiv vending, som vi ser bra dels regionalt, men vi ser at det også et samarbeid som vi legger mye vekt på og trekker veksler på, også bilateralt. Når det sagt, så vi bekymret for, og det har vi sagt i ulike sammenhenger, nettopp det jeg var litt inne på, nemlig innskrenkningen av det demokratiske rommet i Russland. Der ser vi en retning som går mer og mer i retning av at vi opplever brudd på helt grunnleggende menneskerettigheter, opplever at ytrings- og forsamlingsfriheten under sterkt press, og opplever at måten å agere på internt selvfølgelig også får ganske tydelige utenrikspolitiske vinklinger. Mm. Så fra norsk side så vi opptatt av å videreføre og forsterke egentlig begge pilarer i det forholdet vi har. Og det skjer jo gjerne da typisk i mye skjer i nord, og det er knyttet rundt det praktiske samarbeidet vi har. En av de tingene som jeg av og til snakker om i internasjonale sammenhenger når det gjelder det samarbeidet, jo vår felles fiskeriforvaltning, som mange synes ganske spennende å høre om. Og når vi vet at vi på begynnelsen av 80-tallet hadde kanskje den dårligste torskestammen noensinne, mens vi i dag har en av de sterkeste og henter ut enorme ressurser felles av det, altså både økonomisk og på andre måter, så det et ganske godt bilde på at det samarbeidet faktisk kan gå an. Mm. Men jeg bare legger til en siste ting. Jeg tror ikke det samme samarbeidet nødvendigvis hadde vært mulig, hadde det ikke vært for at vi også har et sterkt NATO i ryggen. Det en viktig forutsetning for Norge. En forankring i alliansen. Har du noe å legge til, Frank? Eller så har jeg et spørsmål som går direkte til deg. Og det om du kan reflektere litt om Norges bidrag til the Enhanced Forward Presence-operasjonen i Litauen. Ja.
For det første så altså overordnet, når jeg sa at jeg innledet med møte i NATO-parlamentarikerne, og den uroen som kom fra parlamentarikerne østfra først. Mm. Så er det en så da står man i en situasjon der du på et vis eller da måtte vise at alliansen er her, alliansen virker. Og jeg mener det er den riktige måten å vise det. Du får uro hos noen i medlemsland, og så bestemmer man seg da for å støtte opp om de landene, være til stede. Det er ikke en aggressiv måte å demonstrere makt på, men det er en måte å synliggjøre at det her er en allianse, og at man kan stå sammen om å sikre altså, og skape trygghet, det er det primært handler om. Skape trygghet for innbyggerne i alliansen. Så mener jeg vi gjør, helt teknisk, mener vi gjør en veldig bra jobb med de mannskapene som er der borte. Det viser seg at vi har gode mannskaper som er gode til å samarbeide med andre nasjoner. Noe som igjen viser at i forhold til debatten her hjemme om alliert trening eller ikke, jo, vi er nødt til å trene hjemme, og vi er nødt til å trene allianspartnerne våre ute, sånn som vi nå gjør i en sånn operasjon som det vi er i ditt. Det er mange nasjoner som samarbeider i denne bataljonen, og under tysk ledelse denne gangen, i en sånn framework nation-konsept. Har det foregått smertefritt, eller får du tilbakemeldinger om at det er vanskelig å samarbeide med de øvrige allierte? Nei, det får jeg del. Jeg får sånne her eksempler på at det her er ikke så enkelt. Det kan være litt. Nå har jeg jo selv deltatt i en Unifil-styrke. Jeg tror vi skal være ganske åpen på at det vil alltid være mulig å finne et eller annet et problem når flere nasjoner skal samarbeide i en styrke. Men det her handler jo ganske enkelt om at vi har en flere nasjonal styrke som er det verktøy alliansen skal bruke. Og vi er i en operasjon nå der man dyktiggjør de forskjellige nasjonene og den operasjonen som et hele. Sånn at det mener jeg faktisk er så må vel dette også øves og trenes. Ine, du har en kommentar. Bare en ørliten kommentar, fordi det er helt åpenbart at det alltid i sånne sammenhenger vil det kunne være noen små fartstumper i veien når man skal samarbeide så tett. Men det som var mye av tanken bak å velge nettopp Litauen, var jo også fordi at Tyskland var rammeverksnasjon, og vi har allerede et veldig nært og godt samarbeid med Tyskland og Nederland på hersiden, som vi ønsket å videreutvikle. Og det var også, som jeg var litt inne på innledningsvis, en del av den strategiske tanken rundt det å fordype samarbeid med nære allierte, handler også om å ta den type valg som vi den gangen gjorde. Og det er et valg som vi da fortsetter med, siden vi fortsetter i Litauen. Og det har også en annen betydning enn bare det rent operative samarbeidet på bakken, som er veldig viktig i seg selv, men det har også en litt høyere himmel. Så et spørsmål som kan gå til begge. Kan Norge bidra mer for å styrke stabiliteten i Ukraina? Hilsen Halvor Kjønn. Jeg kan jo begynne litt. Vi har jo Ukraina som... Vi er i alle fall enige om at det er et utenrikspolitisk spørsmål først. Ukraina er jo nå en av våre største bistandsmottakere med ca. 200 millioner kroner, og det er jo også et område der vi har søkt å fordype mye av det praktiske samarbeidet. Og jeg synes det er framgang å spore, selv om det selvfølgelig er utfordrende fordi Ukraina skal nå gjennomføre og må gjennomføre ganske betydelige reformer i en politisk vanskelig og ustabil tid. Og det er jo helt åpenbart at noe av tanken med å opprettholde både urolighetene, og nå har de jo dessverre også økt i Øst-Ukraina og presset der, det er jo selvfølgelig å gjøre det politisk vanskeligere å gjennomføre helt nødvendige reformer. Så vi har et ønske om både, og det gjør vi også, å forsterke og fordype det politiske samarbeidet, men også de bistandskanalene vi bruker er viktige for å sikre og bidra til å sikre stabilitet. Hvordan ser det ut fra FDs side? Ja, nei, fra Forsvarsdepartementets side ser det der greit ut. Men jeg synes det er en debatt som er viktig, og det er et godt spørsmål, for at det her handler jo også om at vi skal ha den tålmodigheten vi har. I Finnmark står det ofte i en diskusjon om kan det nå være nødvendig med sanksjonene. Og som jeg hjemme sier at ja, vi er et lite land. Vi er ikke litt for folkeretten, vi er helt for folkeretten. Og begrunnelsen vår er jo de folkerettslige
bruddene. Og da det viktig at vi står der. Det også viktig at vi kommuniserer det og tydelig på støtta til Ukraina i den saken. Mm. Jeg kan ta også noen spørsmål fra salen. En runde på tre. Da har vi ett foran her. Herren i Burgundy grenser, kunne du reise deg opp? Er den på? Der, ja. Erik Råske fra Bjørknes høyskole. Det var litt vanskelig å høre deg. Litt vanskelig å høre, hvis du holder mikrofonen litt lenger vekk. Sånn, ja. Kanskje? Sånn. Gitt at det så veldig mange tap blant disse NATO-trente afghanske kommandosoldatene, hvordan det man egentlig helt ærlig kan si at man ser suksess ved enden av denne tunnelen her, og hva tenker dere om sikkerhetssituasjonen i Afghanistan de neste fire årene? Afghanistan, vi tar ett spørsmål til fra salen hvis vi har. Nina Greger der nede. Takk for det. Jeg stilte det spørsmålet på SMS om NATOs forhold til EU til generalsekretæren. Jeg tenkte jeg skulle følge opp til ministrene våre som sitter her og spørre, har det noe som helst å si for norsk sikkerhetspolitikk og norsk forsvarspolitikk at EU nå satser mer med sitt initiativ på forsvarsfondet, PESCO og så videre? Eller vil vi fortsette den linjen vi har gjort i så mange år, som jo har gode grunner? Så en kommentar til det ville være veldig velkomment. Og ikke bare komme og si at nei, men vi satser på bilaterale kanaler og tett samarbeid med våre kjære allierte i Europa. Er det noe mer? Takk. Takk for det. Og så har jeg et siste spørsmål her som går til utenriksministeren. Om du kunne utdype litt hva innskrenkningene i det demokratiske rommet, ikke bare i Russland, men også i flere NATO- og EU-land, betyr ikke minst i den gamle russiske innflytelsessfæren. Da prøver vi å møste opp her. Starter med Frank. Ja, de store tapene i Afghanistan. Det at man bygger opp afghanske styrker er som jeg sa, veldig bra. Det er den måten å løfte det. Så skal vi være klare over at dette er en veldig vanskelig situasjon. Det er et krig. Det er et land i krig. Når jeg var der nede i forrige uke, så diskuterte vi det. Og da hadde det vært tre stygge hendelser ganske så tett. Blant annet en terroraksjon ved hjelp av en ambulanse som begynner å høres ganske så rått ut. Når vi snakker med afghanere, så sier afghanerne at se på den hendelsen, og se hva som har skjedd, se hva vi har fått til. For at den har gått gjennom den første barrieren, men så blir den stoppet i barriere nummer to av en afghansk politimann, som nok er fullstendig klar over hva som kommer til å skje, men han stopper den bilen, og så går den i lufta. De hindrer den altså å komme helt inn dit den egentlig vil. Sånn at man begynner nå å bygge styrker som kan ta de forskjellige antiterrorbekjempelsen. Så er situasjonen sånn at det er store tap. De store, primært store tapene er jo på afghansk side, for det er dem som står i ilden. Men det er altså etablert nasjonale styrker som ivaretar sikkerheten til innbyggerne så godt de kan, og de blir bedre og bedre. Det tror jeg er det vi må ha i bakhodet i alle galskapen som er denne. Mm. Jeg svarer litt kort på de spørsmålene som er knyttet til, som Nina Greger spør om det har noe å si for Norge. Ja, jeg mener jo det, og det er jo også en av årsakene til at vi fra norsk side ønsker å knytte oss tettere på en del av initiativene. Vi er det eneste tredje landet som er med i det nye programmet for forberedende forsvarsforskning. Jeg var i Brussel som sagt på onsdag og snakket med kommissær Katainen om at Norge også i utgangspunktet ønsker å knytte seg på industridelen, ikke bare forskningsdelen, og det har vi foreløpig ikke fått til. Men det er et spor vi kommer til å forfølge. Vi er veldig aktive når det gjelder EDA, det europeiske forsvars... EUs forskningsbyrå. Og det er rett og slett fordi vi ser at for oss som utenfor land til EU, men veldig tett knyttet gjennom EØS-avtalen, så påvirker mange av de beslutningene oss direkte, og vi ønsker å bidra. Men det har også en annen side som er viktig for oss å demme opp mot, og det er det jeg var litt inne på innledningsvis, nemlig at vi må ikke komme i en situasjon hvor vi ikke får til en fornuftig arbeidsdeling. Hvor egentlig
det som egentlig skjer at vi bygger opp parallelle strukturer. Det vil kanskje være noe av det verste som kan skje for europeisk sikkerhet, fordi vi har de ressursene vi har, alle landene fordelt imellom, og da må vi styrke det hver organisasjon god på. Det NATO god på militært forsvar, kommandostruktur og så videre. Det EU god på, som arbeidsdelingen jo tyder mer I retninga, jo særlig spørsmål om cyber- og hybride angrep, som særlig noe EU ønsker å bidra mer på, og det synes jeg bra, og der hekter vi oss på. Men så har vi samtidig hatt en foreløpig avventende holdning til PESCO, fordi at det vi vet ikke helt enda hvor PESCO lander, men hvis det ting der som vi mener fornuftig for norsk sikkerhet å knytte seg til, så kommer vi til å gjøre det. Det siste spørsmålet var knyttet til innskrenking I det demokratiske rommet. Ja, vi ser det jo på mange felt, og for så vidt I flere land også, men det går litt I bølger, det går litt frem og tilbake, men noen av de områdene som bekymrer meg mest, det ytrings- og forsamlingsfriheten, det de grunnleggende menneskerettighetene og rettssikkerheten I mange land, som jeg mener under betydelig press, og det rettighetene for seksuelle minoriteter og også for urbefolkning, mange steder som under et betydelig press, og det har tiltatt over de siste årene, ofte innrammingen nasjonal sikkerhet, nasjonale interesser, nasjonale verdier, som om det var en motsetning mot det å for eksempel kunne ytre sin mening I en demonstrasjon. Så dette en tendens og en trend vi ser mange steder. Det noe vi tar kraftig til ordet mot, også internasjonalt og bilateralt, og dette noe jeg tar opp med mine kollegaer I de landene der dette mest presserende. Og det noe av den, hva skal vi si, det som jeg også var litt inne på. Vi skal både gi og tørre å ta imot tydelige tilbakemeldinger når en utvikling går I feil retning. Mm. Og hele poenget med det at skal vi klare å bevare det verdifellesskapet vi bygger på, så må vi også si frem den type ting. Men samtidig så skal vi også samarbeide på det forsvarspolitiske området og ute I felten. Mm-hmm. Og NATO jo på mange måter kjennetegnet ved at man ikke blander seg opp I indre anliggende I medlemsland. Mm-hmm. Men samtidig... Det en avveining hele veien. Det det. Men samtidig har vi jo sett en litt økende tendens nå til at flere land løfter inn I NATO bilaterale problemstillinger som gjør at du til dels lammer NATO som konsensusorgan, og det en utvikling som også bekymringsfull. Det skjer mye positivt I verden nå, altså bare så det sagt. Det skjer mye positivt, og så det sånn at når man har godt selskap, så går tiden så forferdelig fort. Jeg vet at dere også skal treffe NATOs generalsekretær en gang til. Han venter dere om 5 minutter sammen med landets statsminister oppe I Parkveien. Så jeg skal slippe dere, men vi skal gi dere en strålende applaus fordi dere kom og holdt deres innlegg. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Tusen hjertelig takk.